God ettermiddag alle sammen. På vegne av opplysningskontoret for brød og korn så ønsker jeg velkommen til dette møtet om skolemat. Jeg heter Aslak Bonde, politisk journalist og skal være møteleder. Prøve at vi bruker tiden mest mulig effektivt. Programmet veldig enkelt. Vi skal ha fire innledninger først, og så skal vi ha en paneldebatt her oppe, hvor jeg også åpner for spørsmål og kommentarer fra salen. Og da setter vi i gang med programmet med en gang, og det første som skal snakke, det Sunniva Kilsti, som seniorrådgiver i Opinion, og du skal presentere funnene, noen av dem, i en svær undersøkelse dere har gjort for alle opplysningskontorene. Vær så god, ordet ditt. Tusen takk, og du har på. Ja. Du har helt rett til at vi skal presentere noen av funnene våre, for det vi var så heldige å få lov å gjøre nå før sommeren, det var å snakke med ungdomsskoleelever om deres kunnskap. Hva vet de egentlig om et sunt kosthold, og hva gjør de? Så dette jo store og viktige spørsmål i veldig mange sammenhenger. Og nå har jeg prøvd å ta et lite utdrag av alt det spennende vi har gjort. De som interessert får helt klart tilgang på de rapportene fra opplysningskontorene vi ønsker. Bare veldig kort om metode da. Jeg samfunnsviter av fag og vet jo at når vi skal komme og presentere fakta, så bør vi vise at vi har gjort det skikkelig. Så det vi har gjort er 6 sånne fokusgruppe-workshops i Oslo og Tromsø med ungdom i 9. klasse. Og så har vi gjort litt over 1700 web-spørreundersøkelseskjema i målgruppen 8. til 10. Veldig likt fordelt på de 3 klassetrinnene. Så vi føler vi har et veldig solid datagrunnlag. Og det vi ser da, når vi spør om kjennskap til kostrådene, altså helsedirektorat eller myndighetenes kostråd, så jo ikke den kanskje veldig høy. Og det synes ikke jeg noen bombe heller, for akkurat hvem som står bak denne kunnskapen, som har begynt å bli en veldig allmenn kunnskap i samfunnet, og det kommer vi til å se øyeblikkelig også for disse unge, det jo viktigere enn akkurat avsenderidentiteten. Men helsedirektoratet har jo sikkert lyst at ungdommen også skal kjenne til de. Som dere ser selv, så det 25% som sier at det kjenner jeg i grunnen litt til, og så det de grønne som sier økende kjennskap da. Men stort sett halvparten i hvert fall har ikke peiling på hva vi spør om akkurat når vi spør om den referansen. Derimot så kunnskapen veldig høy og god. Når det gjelder, for her har vi spurt litt, hvordan tror du eller vet du at kostrådene faktisk når det gjelder ulike matvaregrupper? Og når det gjelder daglig inntak av frukt og grønn, som jo et kostråd, så vet 81% av disse ungdommene det, at det anbefalt. 68% sier at jo, jeg vet at daglig inntak av grove kornprodukt anbefalt. Og sånn holder dere på. Dere ser jo prosenttallene på de forskjellige kostrådene selv. Fisk og sjømat. Og der det jo veldig hyggelig kanskje at 22% faktisk tror det enda mer enn det som faktisk anbefalt. Hvilket bare indikerer hvor sterkt fisk og sjømat står på sunnhetsimage. Blant de unge og blant befolkningen ellers, som vi ser i mange andre sammenhenger da. Daglig inntak av magre meieriprodukter, der det cirka halvparten som klar over at det faktisk anbefalt som en sunn del av et kosthold. Når det gjelder rødt kjøtt og bearbeidet kjøtt, så jo det i en litt særstilling som kostråd, i og med at der det anbefalt mer en øvre grense enn at du absolutt bør få i det minimum 3, for eksempel, om dagen. Da. Og der også kunnskapen kjempehøy, 88% sier at jeg vet på en måte at det en begrensning i hva jeg bør spise. Og så spør vi da, ja, og i hvilken grad mener du at du selv lever etter dette? Det kan hende jeg har vært litt vel snill når jeg har smilefjes på grove kornprodukt og magre meieriprodukt, men der i hvert fall høyest andel som sier at det gjør jeg da, faktisk. Fisk sliter aller mest med å klare å oppfylle den kvoten, og likedan litt på frukt og grønt. Alt for lavt grønt skår ut fra hva man kunne ønske. Så de kan og vet, men de gjør ikke. Så kan jo hver enkelt av oss kjenne etter i vårt eget hjerte om det så veldig forskjell da, på oss og disse ungdommene. Og så har vi spurt veldig konkret om dette her med måltidene gjennom dagen, spesielt naturligvis på skolen, men det vi ser som veldig spennende er at ting henger sammen. 3 av 4 på ungdomsskolen de spiser frokost hjemme hver skoledag, og enda flere gjør det da noen ganger i uka. De yngste ungdomsskoleelevene gjør det noe mer enn de som har begynt å bli litt eldre. Og gutter gjør det faktisk mer enn jente, og det gjelder alle klassetrinnene. 6 av 10 har med seg matpakke hver bidige dag, og nye 17% flere ganger i uka, eller 4 ganger i uka, som jo i praksis ganske ofte. Så faktisk 8 av 10 har med matpakke.
Og bare 1% sier at de kjøper skolemat stort sett utenfor skolen. Det synes jeg var et utrolig lavt tall, for han kan liksom få inntrykk av at det så mye verre. Og så kommer det som jeg synes superspennende, at det størst andel som har med matpakke blant de som også spiser frokost hjemme. Så her en ekstremt positiv korrelasjon. Og at andelen høy på begge jo veldig, veldig bra da. Jeg tok med pølse i vaffel, og det var fordi at jeg måtte jo google litt på disse her, hva selger skolene selv da, når de serverer, for det jo litt skolekantiner og litt kiosk og sånn. Og da var det Rælingen ungdomsskole som hadde pølse i vaffel på sin meny. 8% sier at de kjøper mat på skolen 3-5 ganger i uka. 10.-klassingene, det litt fiffig, for de har jo begynt å få lov å gå ut av skolens område, og de kjøper nesten ikke mat på skolen i det hele tatt. Så det åpenbart ikke attraktivt nok når de får lov å gå et annet sted. I sum eller totalt så det faktisk liten bruk av kiosk, butikk og gatekjøkken. Og det vil jeg tro good news, fordi at det der det ganske mye usunt. Og jeg synes det sitatet her fra han 14-åringen som sier at butikken ved siden av vår skole, der varmer de opp pizza hver gang det store fri. Og så selger de det for bare 30 kroner stykke. Alle kjøper det. Det sier seg selv. Du kommer inn i butikken, det lukter godt, klart du har lyst på et pizzastykke. Så akkurat det å handle mat på butikk, det stort sett ganske usunt. La oss se på matpakken. Grovt brødmat mest brukt, og her har vi spurt eksplisitt, som dere ser, på forskjellen mellom grov og fin. Så 83% sier at jeg har aller mest grovt i min matpakke. 3-5 har tilgang til kantine, eller også litt andre ting som dere ser, og cirka 1 av 5 har ingen mulighet til å kjøpe mat og drikke på sin ungdomsskole. Dette her henger sikkert sammen med størrelse på skolen litt forskjellig. Det eleverne selv syns da, om det som å få kjøpt på skolen, det at det fryktelig lite å velge mellom. Så det ikke mye spennende. Og som dere ser, mye å velge mellom, 13%, fryktelig lavt. Og det fristende? 22% syns det fristende. Så her tror jeg det fryktelig mye å hente. Hva kjøper de da? Jeg vet jo at debatten senere i dag skal handle litt om varm mat. Det saliggjørende, eller det på en måte samme vare, bare det sunt? Når vi ser her at flertallet i alle fall kjøper varm mat når de kjøper noe på skolen, så tror jeg det kanskje mer en refleksjon av tilbudet. Altså hva finnes på skolens meny, apropos pølse i vaffel. Mer enn at vi kan si at det foretrukket. Så det vet vi faktisk ikke ut fra våre tall i hvert fall. Ja, det var jeg litt inne på i sted, at når han da kjøper ting på butikken og på kiosken, så blir det jo mye boller og greier da. Det kommer vi ikke helt unna. Og så har vi spurt disse unge, hva viktig for deg da når du skal ha mat på skolen, enten du har det med eller skal kjøpe det for å spise der? Og da det jo ingen bombe at det smak. De liker oss, de liker god mat, de har lyst til å være, ja, matglede i det de spiser. De har veldig lyst til å bli mett lenge. Det et kjempeviktig parameter, og det også en utfordring for en del av disse guttene som kjøper seg en bollepose for eksempel, og en burn, for da handler det litt om volum. 5 boller, ja, men det sitter jo i magen en liten stund. Enkelt å ta med. Det klart de på skolen, det går litt fort, de flytter seg rundt, så det at det ikke styrette med maten viktig. Næringsrik og sunn, over halvparten sier at det legger jeg faktisk vekt på. Billig. Altså, vi ser jo at det de eldste kjøper oftest, og for de da pris viktigere. Og dette jo unge forbrukere som sikkert har begrenset med penger til å kjøpe mat for. Sikkert at i det kvalitative, når vi snakker med deg om dette med å kjøpe mat på butikken og sånn, så det helt sånn, salaten koster nesten en hundrings, og bolleposen koster nesten ingenting. Så det forskjellen du må gjøre i verdivurdering mellom alternativene, trekker i ganske usunn retning da. Fordi man ønsker volym, og man ønsker å være mett lenge, og man jo glad i god smak. Raskt å spise også viktig. Matpakke som jeg viste der bestod jo primært av grovt brød, og også en del frukt og grønt og sånn. Og de elevene som spiser noe etter lunsj, altså i resten av skoledagen, de spiser da veldig mye frukt og grønt. Det et av de viktigste supplementene i tillegg til brødmaten. Så veldig kjapt hva vi ser ut fra denne sammenhengen. Ett minutt igjen? Åh, du store mitt i. Hva tenker vi da kan være meningsfullt og nyttig å gjøre for å hjelpe disse ungdommene med å i større grad etterleve den kunnskapen de har? De vet en hel masse, og hva de gjør jo litt akvart.
Hvem de store influenserne? Og det har vi skrevet som en av hovedkonklusjonene i rapporten vi har levert til opplysningskontorene, at du må ikke glemme hjemme. Mamma den viktigste influenseren i denne målgruppa. Også fordi hun en stor tilrettelegger, til og med av matpakke på ungdomsskolen. Så jeg og mine kolleger som gjorde kvalitativt arbeid her, vi bare heller dusen så bortskjemt disse kidsa fordi at de får med seg matpakke helt ut ungdomsskolen. Da. Men det funker fordi at de setter pris på det, og de spiser det. Det øverste poenget kunne jeg sagt fryktelig mye om, men selv om vi snakker 8. til 10. som åpenbart tre år med utvikling, så det vanvittige forskjeller også på hvert klassetrinn når det gjelder modenhet, kunnskap, atferd. Som når han skal kommunisere til denne gjengen, så man tar høyde for det. At det ikke veldig ensidig målgruppe, tvert imot veldig fragmentert. Trenere og idrettskjendiser kan man jo bli påvirket av. Veldig mange i disse aldersgruppene trener jo aktivt selv, og da ser de opp til andre som trener og gjør det bra. Så hvis de snakker godt om sunn mat, så det på virkelig da. Mat og helse tør ikke å kommentere for at tid. Heller ikke tid. Hva mener vi at han skal gjøre? Han skal bygge opp og sprite opp matpakken. Det betyr at ungdommen må ha mer mat med seg. Det for små matpakker ofte, og det må bli litt mer variert. Sånn, det 2-3 brødskiver med ost, det blir jo veldig lite spennende etter hvert. Så hvis foreldre eller ungdommen selv lærer å lage litt mer spennende matpakke, så vil det være en fin måte å få et sunnere kosthold på. Kanskje også i større grad jobbe for å få fram dette med ekstra matpakke, ikke bare den ene. Og tilgang til sunn snacks og mellommåltid, gjerne på skolen etter lunsj. Og så synes jo jeg at myndighetene og andre som kan både lure og lokke en liten grann, kan få med seg i større grad handelen. For når vi ser dette her med boller og pizza og lukt og hva som fysisk og mentalt lettest tilgjengelig når du kommer inn i storefri, har enorm betydning. Så når handelen blitt så positiv til det her med å kutte sukker og salt og sånne ting, så dette kanskje en videreføring av det samarbeidet, som helt klart vil hjelpe ungdommen til å ta bedre valg. Og jeg må få lov å få ett minutt ekstra, for jeg tenkte jeg skulle vise dere ungdommens beslutningssystem. Dette system 1 og 2. En intuisjon, det emosjonelle. 95% av alle våre avgjørelser tas der. Når det gjelder de reflekterte og fornuftige valgene, hvor vi tenker oss om, og tenker at men søren tar det lurt å ta noe sunt akkurat nå, det gjør vi i veldig få anledninger, og det krever litt for mye energi til at vi orker det for ofte. Denne modellen gjelder selvsagt alle sammen, ikke bare de unge, så det lurte jeg dere litt. Og så har vi dette her med nudging, som blitt ganske mye diskutert i mange sammenhenger. Det med å gi både de unge og oss selv en liten dytt, hjelpe oss til å ta de riktige, sunne, gode valgene. Og der det jo tusen ting han kan gjøre for å legge bedre til rette, og jeg ser frem til hva panelet har tenkt å si om det. Tusen takk. Tusen takk. Det var imponerende. Da kan du bare ta deg mikrofonen, fordi vi gjør det slik at hvis dere har spørsmål, så tar vi det i paneldebatten, sånn at vi har litt sånn tempo på de forberedte innleggene. Men da skal det være mulig å komme tilbake igjen til alt det som har vært sagt gjennom her. Nå skal vi over til å høre litt med fra ernæringseksperten. Vi veldig glad for Lene Frost Andersen her, som professor ved Universitetet i Oslo. Så, og du har fått på deg mikrofon og alt, det kjempebra. Ja, jeg håper det. Ja, flott. Da vi greit. Da ordet ditt. Ok, flott. Ja, det litt sånn maratonløp her, for vi har jo bare fått 10 minutter, og vi har alle sammen veldig mye på hjertet. Jeg har veldig mye på hjertet, men jeg fikk noen direkte spørsmål som jeg skal prøve å svare på. Torun spurte meg, hva betyder noe for hva skoleungdom spiser? Varm eller kald mat, det viktig? Et av de store spørsmålene. Og så har jeg selv puttet et spørsmål på slutten som jeg har lyst til å berøre, nemlig hva et kostnadseffektivt og gjennomførbart skolemattilbud? Jeg har lyst til å sette det inn i et perspektiv for hvorfor vi så veldig opptatt av disse barn og unge. Og det selvfølgelig fordi de i vekst og utvikling, så det at de har et sunt mattilbud viktig i forhold til å forebygge sykdom, både på kort og på lang sikt. Så det også sånn at vi ved fra forskning at de spisevanene som vi etablerer i barne- og ungdomsårene, de følger oss videre inn i voksenlivet. Så da det lurt å starte tidlig. Så ved vi også at gode kostvaner gir økt trivsel og overskud. Og hvorfor skolen da en viktig arena? Det fordi vi treffer alle barn og unge. Og vi treffer til og med deres foreldre. Og så det at vi treffer alle, det betyder på en måde, at vi når frem til alle sosiale lag.
Så det litt sånn bakgrunnen, hvorfor det så viktig vi jobber med disse ungdommene. Så har vi gjort en nasjonal undersøkelse, vi har gjort flere, men vi gjorde en blant 9- og 13-åringer i 2015-2016. Og hva fant vi da? Jo, vi fant at de spiser for mye sukker, men de spiser mye mindre enn de gjorde i 2000, hvor vi gjorde en tilsvarende undersøkelse. De får for mye mettet fett, de får for lite grønnsager, og så også litt lite frukt, men frukt ungdommene mye flinke på å spise. Så får de alt for lite fisk. Matpakker står sterkt. Det står veldig sterkt. Men grønnsagerne mangler i matpakker. I den lille tabellen som står ved siden av, som vi sikkert ikke kan se alle tallene, det ikke så farlig, men det bare for å vise helt eksakt, hva det disse barna, disse 9-åringene og 13-åringene, de faktisk spiser i løpet til lunsjen deres. Og da vil jeg se at brød står sterkt, så har de kjøtt på leg, så har de ost på leg, og så har noen fiske på leg. Og så det litt grønnsager, og så det litt mer frukt. Så dette på en måte generelt, hva matpakken den består av, en helt typisk og klassisk norsk matpakke. Så skal jeg prøve å svare litt på, hva betyr det noe for hva skoleungdommene spiser? Det ble jo allerede berørt noe av den foregående foreleseren. Jeg har sett på den videnskapelige litteraturen. Der to nye oversiktsartikler eller oppsummeringer av den forskningslitteratur som gjort. Okay, hva det der? Hva har betydning når det gjelder selve skolemiljøet i forhold til hva barn og unge får i seg? Og generelt, hvilke faktorer viktige når det gjelder hva det barn og ungdom spiser? Da må jeg jo lave en enkel figur, for jeg har ikke tid til å gå inn på alle de faktorer som betyder noe for hva det barn og ungdom spiser. Familien står sterkt. Det ble jo allerede nevnt før, både som rollemodeller, men også på, i forhold til oppdragerstilen til mamma og pappa. Hva som tilgjengelig veldig viktig. Det ser vi i mange sammenhenger. Og da hjelper det ikke noe at gulrødsposen den ligger i kjøleskapet. Nei, gulrødene må være skrelt og kuttet opp før barn og unge de får det i seg. Markedsføring, det ser vi viktig. Spesielt markedsføring av usunne produkter, for det stort sett markedsføring av usunne produkter mot barn og unge som eksisterer. Det lite markedsføring av sunne produkter mot barn og ungdom. Vi har gjort store undersøkelser av hvilken type markedsføring der i butikker. Det ser vi helt klart. Frukt og grønse jo ikke markedsført mot barn og ungdom. Så opplæring, teoretisk opplæring, har veldig liten effekt. Men praktisk opplæring betyder mye. Spesielt i USA har man sett dette på skolehaker, har stor betydning for når ungdommer selv med på å dyrke maten, så tør de å smake på mer, at de får andre preferanser enn hvis de bare kjøper et eller annet i butikken eller får noe servert. Smak og preferanse, det har også foregående forelæs, det betyder mye. Hvis ungdommer liker det, så spiser de det. Men ikke for tvil, fordi barn og unge kan også lære å få preferanse for ting som de i utgangspunktet ikke hadde preferanse for. Det snakker om at man må bli utsatt for smaker flere ganger for faktisk å begynne å like det. Vi jobber litt når det gjelder sånne matvarer, så har vi litt sånn atsende mot oss. En del grønnsager smager bittert, og det ofte en smak vi ikke sånn intuitivt gjerne vil utsette oss selv for. Og mange usunne produkter, de smaker søtt. Så her må vi jobbe litt med å introdusere mat. Jevnaldrende betyder også mye. Det ble jo også kommentert litt at den foregående, altså rollemodellen, hva vennerne dine gjør, betyder mye for hva du velger. Så det også gjort en del forskning på, ok, hva kan skolen gjøre? Hva det vi kan gjøre for å få best mulig kosthold blant skoleeleverne? Det en ganske stor oppsummering som kom nu i 2018. Jo, det å gi eleverne direkte tilgang til sånn mat, spesielt hvis den gratis, så har det stor effekt. Å sikre der retningslinjer og krav til kvalitet for skolemåltidet. Å sette krav til kvaliteten på den andre maten som tilgjengelig. Og mange av disse studier jeg har gjort i USA, hvor du har servering av mat, det jo helt vanlig i USA, men så har de ofte det de kaller à la carte. Hvis ikke du liker den maten som på menyen, så kan du gå hen og købe noget eget, og det har ofte en mer usund karakter. Men hvis du laver den sånne, så klarer du også å øke kvaliteten på totalkosthold hos barna.
Og så må vi jo huske på, i Norge, så vi så heldige at vi faktisk har nasjonale faglige retningslinjer for mat og måltider i skolen. Og dette har vitenskapen altså vist at dette viktig å ha for å implementere gode kostvaner hos barn og unge. Så det dette spørsmål med koldt versus varm, og det jo ikke et nytt fenomen. Dette har jeg vært med på å diskutere i nesten 10 år. Så jeg tenkte, hvilken vinkling skal jeg ta nå? Jeg tenkte, nå tar jeg en typisk matpakke, legger på litt melk og frukt, det som mange norske barn spiser per dag, og så sammenligner med en varmrett med fisk som man kunne ha tenkt seg man kunne ha servert i, ja, i ungdomsskolen. Så ser jeg litt på sammenhengen. Ja, jeg ser jo sånn umiddelbart, hvis vi sveiver fort ned over listen her, så og legger sammen for eksempel grønnsene, så ser jeg fort at med den varme retten, så er det litt flere grønnsene enn de der for cherrytomatene som var kommet opp i matboksen. Så begynner jeg der å se på næringsstoffene, for på en måte så er det jo kanskje det vi er litt opptatt av da, i tillegg til noen spesifikke matvarer. Og hvis nå jeg hadde tid til å gå dypt inn i det, men det har vi jo ikke, fordi tiden er litt snau, så vil jeg se at det som skiller seg veldig her, det er omega-3-fettsyre, og så er det vitamin D. Fordi fiskeporsjonen er ganske mye større i det varme måltidet enn det var i denne matpakken som jeg hadde konstruert, for det var bare en sånn liten makrellboks. Men ellers er det ikke noen store avvik. Matpakken kommer bedre ud, når det gjelder kostfiber. Så de har ligesom sine, hvad skal man sige, positive sider, som tæller her. Lidt for at sætte dette i perspektiv, så vi drar dette med os videre igen, når vi skal tage denne debatten, va, om varm versus kald mat. Det som jeg har, det sidste, som jeg har lyst at sige, som jeg tænker for mig er lidt vigtigt at få videreformidle, nu sidder der i hvert fald en politiker, men kanskje siden der også var en politisk journalist, da, det er jo, hvad er kostnadseffektivt, og hvad er hjemmeførbart? Jeg har været med til at diskutere skolemat, ja, i de sidste 10 år, og der er ikke sket mye. Så der tænker jeg jo ligesom, at det er veldig relevant. I 2006 så blev der nedsat en arbejdsgruppe af kunnskapsdepartementet. De blev bedt for at vurdere 5 ulike modeller i forhold til skolemat. Den første modellen det medbragt matpakke, gratis mælk og et stykke gratis frugt eller grøntsager. Og der tænkte man da, at dette spises i klasserummet, lidt sådan som vi gør det i dag. Modell 2, det var der, at nej, der kunne vi ligesom, skolen kunne handle en brød og købe pålæg, og så kunne man smøre det i klassetimen, ikke sant, og få den gratis mælk og et gratis frugt og grønse. Alt dette skulle være gratis, for det er på en måde lidt ideen, ikke sant, udjævne social ulighed, det er jo det, vi ofte er optaget af i denne setting her. Modell 3, man kunne også ligesom bestille færdigt mot smørbrød, som der kunne gives til eleverne, mælk og frugt og grønsager. Spises i klasserummet. Så er der modell 4 og 5, der er vi over på den varmmatsmodellen. Ja, man kunne få færdiglevert varmt mat til skolen, altså catering. Så kunne man have lidt frugt til, og så kunne man have vand, og så kunne man have matsal, så man på en måde havde den sociale sætningen sammen også. Man gik faktisk, man sad ikke i et dårligt udluftet klasserum, men man gik til en egen matsal, som selvfølgelig var hyggelig og grej. Sidste modellen, den lidt avancerede, hvor man også har køkken på skolen, så man eventuelt kunne fremstille maten, i stedet for at få maten som catering. Det, som denne arbejdsgruppen gjorde, det var, at de så på, hvad er, de har lavet nogle økonomiske beregninger, og så har de set på, hvad er kostnadseffektivt, og også nytteeffekten af det her. Og det, som selvfølgelig ikke er nogen veldig stor overraskelse, det er jo selvfølgelig, at model 1 er billigst. Det var ikke så mange, der var vældig over, så model 4 og 5 er dyrest. Når man så på nytteeffekten, og her tænker man, her så man jo, altså det er ofte vanskeligt at gøre disse vurderinger, men her tænker man ligesom i et langsigtigt perspektiv, hvor sådan helsemæssigt, pædagogisk, hvad vil komme bedst ud. Det var veldig vanskeligt at skille disse 5 modeller, når det kom til det, men der er nogle fordele med 4 og 5.
Og det kanskje ikke nødvendigvis at det var bare maten, men det pedagogiske i at barn og unge faktisk kunne sitte sammen og spise et måltid, uden at det nødvendigvis var varmmaten. Men det som kunne ha vært positivt med varmmaten, det at det ofte er enklere å servere flere grønnsager sammen med varmmaten enn sammen med matpakker. Og gjenførbarheten, det er jo også veldig enkelt å se. De fleste norske skoler, de har ikke eget kjøkket, de har ikke eget spisesal. Så dermed så er det litt dyrere å gjennomføre det hvis vi skulle få det på en nasjonal plan. Så hva ble konklusjonen i 2006 til den arbeidsgruppen? Jo, arbeidsgruppen anbefalte modell 1, man skulle gi et gratis melk og frukt eller grønnsager til hele grunnskolen. Og så kunne man heller vurdere om man kunne udvide det til et mere sånn komplett brødmåltid, sånn brødmåltid. Og så ble det jo innført gratis frukt og grønt. I 2007 så ble det innført gratis frukt og grønt i kombinerte barn- og ungdomsskoler og i ungdomsskolene. Men så ved vi også, at det tog slut, når vi fikk et regjeringsskifte. Og det var vel nærmere 2014, og det var veldig synd. For hvis det noe som vi har veldig god evidens for, så er det at gratis frukt og grønt, det øker inntag. Det er en professor, Elling Bera, som har sett mye på dette, og som har evaluert vitenskapelig denne gratis frukt og grønt-ordningen. Den lille tabellen her viser bare at de skoler som har gratis frukt og grønt, de får et høyere inntag hos eleverne enn de som deltager i abonnementsordningen. For abonnementsordningen det er afhængig af, at forældrene betaler eller ikke deltager i nogle af ordningerne. Det man også så, og det var kanskje et af de vigtige, det var, at de barner, som havde gratis frukt og grønt, de spiste mindre usunde matvarer, specielt sådan usunde snacks. Og det var specielt barna som havde forældre med lav uddannelse. Så der nåede man jo netop frem til den gruppe, man ønsker at nå frem til. Så der skal jeg bare afslutte med, hvad som jeg tænker er vigtigt i skolematsatningen. Fortæl et nationalt løft. Gør en gratis grøntsagsorden. Jeg er ikke så veldig optaget af disse frugtene, for ungdommerne er så gode til at spise frugt. Det er ikke det, jeg bekymrer for. Få op grøntsagsindtagen og brug de flotte retningslinjer for mat i skolen, som vi allerede har. Få den implementeret for skoleejer og ledelse til at tage et ansvar. Varm versus kold mat. Tænker det egentlig en lidt uinteressant debat sådan set? Jeg tænker, det er den næringsmæssige sammensætning og smaken, som er vigtig. Da var jeg ferdig. Tusen takk. Du er jo så heldig at du skal være med her oppe etterpå, så da kan du snike til deg både det ene og det andre da også. Nå er det Anders Sandvik som gjør seg klar, assisterende rådmann i Vinje kommune. Og Vinje, helt i Vest-Telemark, de har da drevet med skolemat veldig lenge og har noen erfaringer og bringe videre, så da skal du bare, vent et øyeblikk, skal jeg hjelpe deg, du skal henge inn på øret, nei, vent et øyeblikk, vent. Da tenker jeg vi er der. Ja, takk. Så deilig å komme på, opp på scenen når det har vært noen forskere foran meg, for jeg jo ikke forsker, jeg synser og mener og en som veldig glad i ungdom, og glad i mat, og har veldig trua på at skolematen har en kjempeviktig funksjon i vårt samfunn. Her ser dere fra en liten skole. Vinje i Telemark er da en knøttliten kommune, fjellkommune, med 3700 innbyggere, og har la en gang Vestfold i utstrekning, så det er svært og lite. Her ser dere fra en av de små skolene. Nå tror den at jeg skal ut og kjøre bil. Siri, nå må du være stille. Sånn. Men dette er fra en av de små skolene i Øyfjell, og det er sånn det ser ut der. Det er hver dag er det mat på de fire skolene vi har, og det er felles. Jeg synes det var kjempespennende å høre på de forskningsresultatene som det viste fram. Og også morsomt med de fem trinnene her, de fem forskjellige ulike modellene. Vi har jo ingen av de, men vi har en mix. Så det kommer jeg tilbake til. Jeg må dra en historie. Noen, jeg tror jeg ser noen som har hørt meg snakke om det her før. Jeg må alltid snakke om Truls, for han er helt essensiell.
Og han, jeg håper du husker Truls når du reiser hjem herfra. Fordi at det er han som er grunnen til at vi har skolemat i Vinje. Jeg fikk et konkret spørsmål om hvorfor har vi det? Ildsjeler? Ja, jeg er ildsjel. Jeg brenner for de gutta som detter ut av skolen. Jeg har vært skoleleder i 20 år. Og Truls, han var en av de aller mest krevende med mest energi på avveie. God i fotball, god i motocross, god i alt mulig, god på kjeften, god til å stjæle, god på alt. God til å ha våpen med seg på skolen, og han skulle ut av skolen. Det var 10. klasse, 4 måneder igjen, han skulle vekk. Jeg avvepnet han 2 ganger den siste uka, måtte utvise han 2 ganger, men fortsatt så skjønte han at jeg brydde meg. Så kom jeg inn på kontoret hans, for vi hadde rigget så han kunne sitte og jobbe selv, og spurte vi, ja, er det én ting jeg kan gjøre for deg? Og da bare kikket han sånn på meg, og så lurte han. Ja, jeg vet at han tenkte kødderen. Og så sa jeg, ja, jeg mener det, er det en ting jeg kan gjøre for deg? For du må fullføre 10. klasse, hvis ikke så vet. All statistikk sier at du kommer til å gå på trynet. Og så da sa han det, at kan jeg få et ferskt måltid, noe mat, sitte sammen med noen og spise hver dag, noe godt, så har jeg i hvert fall én grunn til å gå på skolen. Og så skal jeg fortelle hvor stort det her er egentlig. For det, i Varden, i Telemarksavisa, den største Telemarksavisa, før sommeren så sto det, helside, første side med Truls, spørsmålet som endret livet mitt. Og det tenker jeg er viktig at dere husker. Han sa at rektor spurte, hva kan vi gjøre for deg? Og så handlet det faktisk om å se han. Og det er det skolemåltidet hos oss handler om. Vi ser enkeltelever. Derfor så sitter ikke vi i klasserom. Vi sitter samlet i spisesaler, eller i gymsalen, eller i aulaen, eller hva det er vi har. Så jeg brant i gang, fikk med kommunestyret, formannskapet først, fikk jeg 50 000, så prøvde jeg frivillig, fordi at det var noen politikere som mente, dette er ikke foreldre, dette er et foreldreansvar, vi kan ikke bruke så mye penger. Så sa jeg, jeg tror kanskje ikke at de som trenger skolemat kommer til å få det da. For vi så en veldig tydelig en trend allerede da, dårlige matpakker, forskjell på hva slags hjem de kom fra, en del hadde ikke mest av matpakker, og noen kastet matpakkene, og i tillegg så hadde de da innført at 10. klasse kunne gå til sentrum og kjøpe sjokolade og cola eller hamburger i storfri. Så når jeg avskaffet det, ble jeg jo verdens mest populære rektor selvfølgelig. Men da tok det et halvt år, så kom vi opp med det her. Så prøvde vi ut frivillig, sjekket ut litt, og da var det akkurat som jeg trodde. Mindre enn halvparten ville betale 10 kroner dagen for å slippe å smøre matpakke og sikre seg at ungene sine fikk fersk mat. Så det er det eneste forskningsmessige jeg har. Og ellers så vet jeg bare at jeg ser blide unger hver dag. De 8 årene jeg var skoleleder i Vinje, så spiste jeg lunsj med de hver eneste dag jeg var der, sammen med ungene. Og det var kjempenyttig. Da snakket jeg med de. Vi var med på et nasjonalt prosjekt som SV i regjering da dro i gang, og vi prøvde ut det. Da kostet det med datidens kroner 2,5 millioner, regnet om nå nesten 3 millioner i dag. Det betyr at det er mye dyrere enn det vi holder på med i dag, og vi kunne ikke gjøre det. Etter ett år så vi at dette var positivt, vi vil fortsette, og så fikk vi 1 million til drift. 200 000 til utbedring. Vi har ikke de flotte, store kjøkkena. Vi har mat- og helserom hvor vi lager dette. På den nyeste skolen vi bygde i 2013, der lagde vi med et kjøkken og en kantineløsning, men ikke salgskantine. Der fikk vi lov å lage en skole hvor skolemåltidet fikk en sentral plass, og det er fantastisk. Og selvfølgelig i Vinje så heter den salen Isslottet. For de som ikke husker Tarjei Vesaas sin glitrende roman. Jeg må vel drive litt Vinje-misjon, har jeg alltid fått beskjed om ordføreren når jeg er ute og reiser, så da gjorde jeg det der. Men i hvert fall så har vi da fortsatt siden det. Du viste den plansjen med nye faglige retningslinjer for mat og måltid i skolen fra helsedirektoratet. Vi syntes det var så gøy da den kom at vi bare kunne krysse på alle punkter med en gang, og vi bare bladde tilbake igjen til 2008. Og det vet vi. Politikerne i Vinje er kjempestolt av det. Foreldre er stolt av det. Og det er sunt kosthold og sunt vett henger sammen, sier vi i Vinje. Der ser dere et typisk vanlig langbord. Ungene i Vinje, de møter et langbord med fint tilrettelagt mat. I begynnelsen prøvde vi ut med en del varmmat og forskjellig. Vi så at det kostet en del. Vi så at det var veldig populært. I dag så har vi ca. 1 gang i uka hvor vi har varmmat. Så er elevråd og elever er med og lager en del av maten i mat- og helsefaget. Og så har vi inn voksenopplæringselever, altså
flyktninger på introduksjonsordning som med og får arbeidstrening og språktrening på kjøkkenet. Med. De synes jo det kjempemeningsfylt. Lære å lage norsk mat. Og så får vi av og til en del veldig spennende utenlandsk mat. Syrisk, somalisk, kenyansk mat. Vi synes jo det litt luksus da. Men her ser dere, det var fokus på grønnsaker. Vi har grønt på bordet hver eneste dag. Og så går vi videre, så er det altså det at vi tenker at skolemåltidet er så mye viktigere enn bare maten. Det er måltidet som en kulturinstitusjon i samfunnet. Jeg fant ut det for 10 år siden, før vi begynte med det her, at det var jo mange av elevene mine som aldri, selv i Vinje, altså, de spiste aldri et måltid sammen med andre i løpet av dagen. For maten bare sto fremme, eller far hadde kjørt ut med traileren, eller mor var på nattevakt, eller de hadde ikke tid, så de fant seg mat selv. Her møtes vi hver dag, og jeg vet at fortsatt er det mange barn i Vinje som har skolemåltidet som det eneste fellesmåltidet hver dag. Og der sitter altså voksne og elever sammen og spiser. Det er miljøfaktorer, det er trivsel, det er hyggelig. Vi vet at elevene gleder seg veldig til skolemåltidet. Og så en dag i uka da varmt et eller annet, og det er laget fra bånd. Da kan det godt være en fiskesuppe med røye og aure fra Vinje. Men det kan også være den elgen som ble påkjørt forrige uke, for vi avtaler med viltnemnda, så vi lager mye god mat. Det er veldig lurt, det kan jeg anbefale. Så kjør ofte gjennom Vinje og ikke se dere for... Ja. Men vi ser at det har vært veldig oppdragende. Elevene lærer dette med, med måltid. Jeg var på Norway Cup nå med gutter 11 fra Vinje som jeg trener. Må jo ha litt å drive med. Da bodde vi på hotell. Fordi Vinje tørte ikke å bo på skole, vi måtte bo på hotell. Så det betalte alle for da. Og da var det jo fin buffet, og de visste jo akkurat hvordan de skulle gå og forsyne seg. Det gjør de jo hver dag på skolemåltidet. Men vi så en del av de andre elevene som putta på masse kaker og makroner, og så skjønte ikke helt hvilken vei skal vi gå. Men våre elever, de er vant til det her. De har lært det. Så har de fått forbedret matvaner. Jeg har foreldre som har klaget til meg på at ungene krever for mye grønnsaker. Det blir for dyrt når de skal handle på butikken. Samtidig så ser de, dette er jo fantastisk. De er glad for det. Vi har utrolig lite atferdsproblematikk. De blir kjent med hverandre på tvers av klasser. På tvers av, altså med lærere de ellers ikke kanskje hadde hatt. Og det er en trygghet rundt det. På de 10 årene på 4 skoler så kan vi ikke rapportere om en eneste konflikt på skolemåltidet. Det er nesten som skulle tro det var blitt en hellig arena hvor alle ønsker å ha det ordentlig. Så kan du si at ja, men du vet jo ikke hva alle får i seg. Vi vet ganske godt det, og elevene hjelper oss å passe på. Er det en 9.-klassejente som ikke har spist, kommer andre dagen og ikke kommer til mat, så sier jeg for at læreren eller helsesøster, hvis ikke, har lyst til å gjøre noe med det selv. Så vi har veldig god kontroll på det, og vi har omtrent 0 i svinn. Skolemat. Altså, det er et regnestykke, da. Hos oss er det et kommunestyrevedtak. Det er tatt opp et par ganger av de som har lyst til å spare og de som synes det er foreldreansvar. Men det faller dødt hver gang. De ser at dette er sannsynligvis forebyggende. For dette handler om at vi da kommer ut med elever som har en kjempeopplevelse å gå på skole i Vinje. Vi har 0 i fravær på videregående. Vi har 0,7 arbeidsledighet i Vinje. Vi har ekstremt høy deltakelse blant unge i arbeidslivet. Vi har omtrent ingen uføretrygde blant unge. Dette sier NAV, hva er det dere gjør? Så sier jeg da, skolematens far sier, det er selvfølgelig skolematen som har skylda for alt. Ok, vi tror ikke det, men vi tror at skolematen er en viktig del av det. Skolematen er med på å lage en god ramme for skoledagen og for den enkelte. Og så blir alle sett. Husk på det dere. For dere også så handler det om å bli sett av kona, eller mora di, eller sjefen, eller de på gulvet. Alle ønsker å bli sett, og det gjør vi i skolemåltidet. Vi prøvde ut klasserom, men vi fant ut at det ble mye bedre å gjøre det på felles areal. Så ja, jeg har vel brukt over tida med også, tenker jeg. Så, men altså, vi har fersk, sunn brødmat hver dag. Lett melk og grønnsaker, så har vi varm mat, som jeg sier. Og så putter vi inn festdager i skoleåret. Når det er id, så er det selvfølgelig noen av muslimene våre som hjelper til å lage noen festmat da også. Er det jul, eller er det på høsten, og vi har jo masse sauebønder i Vinje, da er det selvfølgelig fårikål på den varmmatdagen.
og kål fra Vinje. Ja. Så jeg tenker, det her har blitt en viktig del av Vinjeskolen. Alle skolene har dette som en integrert del i skolehverdagen. Og med den ordningen at vi spiser mange sammen, læreren sitter og spiser sammen med elevene sine og med andre elever, så har alle minst 25 minutter. Det er ingen som må forte seg hos oss hvis ikke de har ekstremt lyst til å ut og spille fotball da, eller gå på ski. Men alle har minst 25 minutter, og veldig mange sitter lenger. Og så ser jo jeg da at noen av de som sitter lenger, det er de som sitter der fordi endelig har de oppmerksomhet. Endelig har de noen som bryr seg, endelig noen som ser dem. Så vi vet at det her er gull verdt. Pedagogisk. Jeg har vært litt forkjøla i det siste, kan være det. Ja. Det er mange pedagogiske ting vi tenker at spiller inn her. Vi tror at vi tjener mye på det. Altså, matgleder var nevnt her, men det å delta, lære matkultur i Norge. Flyktningene våre, de går på Åmot skole, der går de voksne også. Vi har rundt 30 flyktninger fra 8 forskjellige nasjoner. De er med på skolematen der, selvfølgelig. De lærer jo da å spise norsk mat, lærer mulighetene, og så utvider i vår horisont med å bringe sine ting inn. Så lærer de hva et sunt og næringsrikt måltid der. Miljøaspektet er også viktig, for vi har null svinn. Det er kjempelite som går bort. Vi har flinke folk som hjelper til å bruke maten på forskjellige måter. Sånn at skolemåltidet er blitt en integrert del av skolehverdagen, og det er vi stolte av. Vi er ikke verdensmestre på noen ting, men vi vet at det å bruke snevt 1,4 millioner på 420 elever i hele kommunen, det er veldig mye billigere enn én Truls som detter ut, for han koster minst 3 millioner i året. Jeg kjenner en del av de gutta. Og det har vi ikke råd til, hverken menneskelig eller økonomisk, og vi tror at dette er et av de grepa som virker best. Og de kritiske røstene til dette, de spør jeg da om å komme opp med et nytt og annet alternativ som koster mindre, og som når alle elever hver eneste dag. Hørte seg ut som en misjonæren, mora mi. Ja. Men i hvert fall, matro og trivsel. Her ser dere fra Åmot skole i Isflottet. Hver dag, matro, matglede og trivsel. Takk for meg. Tusen takk for det. Og du har jo også gleden av at du skal få være med her oppe, så da er det Tore Nordbø som gjør seg klar, som er daglig leder i Opplysningskontoret for brød og korn, og for så vidt har også vært her i dag. Skal vi se, Tore, du... Vent et øyeblikk, skal jeg hjelpe deg? Ja, men du, først må jeg bare takke for utrolig fine innlegg så langt. Jeg syns de sier veldig mye om hva vi driver med, og hva vi skal debattere. Så jeg skal prøve om jeg kan ta igjen litt av tiden, for jeg har ikke, det jeg skal si noe om, er jo hva Opplysningskontoret for brød og korn tenker og gjør om og med skolematen. Og først vil jeg bare kort si noe om hvorfor vi har tatt initiativ til denne debatten. Opplysningskontoret for brød og korn, vi driver med merkenøytral opplysningsvirksomhet for å øke kunnskapen og forbruket av korn, brød og andre bakevarer. Og vi er finansiert av hele verdikjeden, kornbøndene, møllerne og bakerne. Og så er det sånn at det er barna. Det er de som er vår sentrale målgruppe for våre budskap. Gode vaner blir lagt tidlig. Og vi har lagt kostholdsrådene til grunn for all vår virksomhet. Og det er jo slik at i kostholdsrådene er klare og tydelige på hva vi skal gjøre med brød og kornprodukter. Vi skal spise grovt. Men likevel er det slik at ungdommen ikke spiser grovt nok, og heller ikke nok til å bli mette gjennom dagen og energi til å følge med på skolen og aktiviteter om kvelden.
Og hva så positivt med brødmaten? Jo, for det første, det hverken komplisert, tidgrevende, dyrt å handle inn eller tilberede eller spise matpakken. Det et lavterskeltilbud. Og så det mange gode helsefordeler. Grovt brød holder blodsukkeret stabilt lenge, sånn at ungdommen holder seg opplagt og konsentrert gjennom hele skoledagen. Hjernen trenger påfyll kontinuerlig, og brain food is brain food, sier vi. Og i tillegg så det sånn at fibre i grovt brød det forebygger en rekke livsstilssykdommer, sånn som overvekt og diabetes 2. Så når vi vet at en stor nok matpakke med brød, med variert pålegg, med frukt og grønnsaker kombinert med melk, både gir energi, læringsfremmende og helsefremmende, hvorfor brukes ikke alle kreftene på å legge til rette for gode matpakkealternativer? Det ikke sånn at man behøver å lage den selv, men det det å ha en brødmåltid vil gi oss en god start på dagen. Så det... Skal se. Jeg tror den Ja. Så hva egentlig barrierene som bidrar til at hindrer at man har en god matpakke? Det manglende kunnskap? Det manglende motivasjon? Det manglende inspirasjon? Det manglende matglede? Manglende innkjøp? Jeg skal se litt nærmere på disse fem. Sunniva har vist at ungdommen egentlig har god innsikt i hva som sunt og bra å spise. Men det likevel viktig å fortsette denne kunnskapsspredningen i form av og kanaler som ungdommen bruker. Men hovedproblemet ikke at de ikke vet. Det så manglende motivasjon som problemet? Det manglende motivasjon til å lage en god og stor nok matpakke? Det fordi de trette om morgenen? At matpakka ikke oppleves som god nok? At de ikke har inspirasjon eller kunnskap til å lage en god matpakke? Eller det manglende motivasjon når det gjelder å spise matpakken? Har kunnskapen, men ikke forståelsen av at den viktig å få i seg? Eller at det ikke god nok matpakke? Eller ikke nok tid eller gode rammer for å spise matpakken sin? Det tredje, dette med manglende inspirasjon, det jo også litt som manglende motivasjon. Det handler både om å lage og å spise. Blir man ikke oppmuntret av de foresatte til å gjøre det? Føler man at man ikke vet hvordan man skal lage en god matpakke, og hvordan den skal settes sammen? Eller det med å spise maten? At det kjedelig med matpakke? Og igjen, dette med dårlige rammer rundt spisepausen. Og så det som noen av dere har vært inne på, dette med matglede. Dette summen av manglende kunnskap, inspirasjon motivasjon? Vi mener at matglede et tema som må løftes frem. Å skape matglede en forutsetning for å lykkes med å skape et sunt kosthold. Matglede et ansvar for både foreldre, skole og myndigheter. Å skape matglede handler om måltider, også som matpakken, at den ikke bare oppfattes som noe fôr eller noe man må gjøre på grunn av foreldrene. Å engasjere ungdommen mer i innkjøp og matlaging viktig for å skape matglede. Det har vi også akkurat hørt Anders si, at det å være med viktig. Så svaret kan kanskje være så enkelt at det manglende innkjøp. Dersom de eller den som handleren ikke har lagt til rette for å lage og kunne oppbevare en god og stor nok matpakke, hva skjer da? Vi tror at veldig mye kan gjøres for å styrke kostholdet på skolen uten at det koster for mye.
Vi, Opplysningskontoret for brød og korn, vi utvikler og bygger kampanjer i samsvar med kostholdsrådene, og prøver å kommunisere på ungdommens premisser, og gi dem kunnskap, motivasjon og inspirasjon i samarbeid med skoleverket og via sosiale medier. Matpakken er en billig og enkel måte å investere i god læring og god trivsel på, og god helse, og enten om man lager den hjemme eller om man lager den på skolen. Jeg vil avslutte nå med en rykende fersk film, som vi håper at nettopp skal gi både økt kunnskap, inspirere og motivere ungdommen. Så nå skal vi se. Hva? Ja, er det bare jeg som er utålmodig? Den funket i sted. Skolen er i gang, folkens. Her er min anbefaling til en sunn og god matpakke. Neida, skolebrød og boller, det er digg. Problemet med det er at du får rask energi, og det detter raskt ned igjen. Derfor er det viktig å velge en matpakke som gir deg energi som vare. Det trenger ikke å ta lang tid, og det trenger heller ikke smake kjipt. For hvem har lyst på det svette og tørre greiene her? Dette ser nydelig på Insta, men jeg mister jo helt motivasjonen. Så her er løsningen, folkens. Startet med gråbrød. Pesto er utrolig digg. Crispy salat her, og litt gulost. Brett litt ned hvis du ønsker å være litt fancy. Sammen med skinka. Og så avslutter vi med litt paprika. Og bam, bam, bam! Der har vi den. Og dette er min sunne og digge matpakke. Jeg vil gjerne se på hva du klarer å lage, og dele gjerne på Instagram, så lover jeg å sjekke det ut. Tusen takk for det. Da ber vi alle de som skal være med i panelet om å komme opp her. Dere vet hvem dere er, så skal jeg presentere dere etter hvert. Jeg har ikke tenkt noe på hvem som skal sitte hvor, så dere får bare finne en plass. Sånn. Bare sett deg inn mot midten, du da, Bjørk. Sånn. Ja, kom igjen, sånn, ja. Da ser dere, da begynner vi å si, Lene har allerede snakket, og så er det Agathe Våge som er leder i elevorganisasjonen. Og så ser dere da at det er Anders Sandvik, og så er det Bjørg Tørresdal som er rektor ved Levanger ungdomsskole. Må også si, hun har vært politiker på Stortinget for Kristelig Folkeparti før, og leder av omsetningsrådet nå. Og ved siden av henne så sitter Maria Alseth, som er politisk rådgiver for folkehelseminister Åse Michaelsen. Og du er da fra Fremskrittspartiet. Og så er det Øystein Halvorsen, som er sjef i Bakehuset, som er Norgesgruppens bakebedrifter. Og så, det ble sagt at det bare er én politiker, det var en som sa, men det er to politikere, nåværende politikere i panelet, fordi Abdullah Alsabek, som er fra Arbeiderpartiet i Oslo, du er utdanningspolitisk talsmann eller for Arbeiderpartiet i bystyret, og som dere jo alle vet, så er det kommunene som styrer skolene opp til videregående, eller i Oslo også videregående. Slik at han er også en politiker som har ansvar og som da kan få gjort noe med saker og ting. Og vi har faktisk to da egentlig posisjonspolitikere, fordi vi har jo da en representant for regjeringen, men også en representant for det største byrådspartiet i Oslo. Jeg tror nesten jeg har sagt til dere at det er ikke lagt opp til egentlig noe sånn, dere som har snakket, dere får ikke si noe mer helt i starten. Men dere andre, dere får et åpent spørsmål av meg, men så kan dere velge om dere da vil bruke det til en slags innlegg som dere har forberedt, eller bare rett og slett reflektere litt over det dere har hørt fram til nå. Men det er alltid vanlig at vi begynner med regjeringspartiets representant. Så Maria Alseth, jeg vet ikke, vil du si noe før jeg stiller spørsmål? Det viktige er, altså, det virker jo så opplagt det vi har hørt, hva som skal gjøres. Ja, og
ser med beundring på Vinje kommune som har gjort en kjempejobb. Og jeg tenker jo at det jo til noe flere kommuner kan skje til. Og så det jo som du tar opp i innledningen at det jo kommunene og fylkeskommunene som hovedansvaret for mat i skolen. Og jeg tenker at der har man en veldig stor jobb å gjøre. For jeg vet at det er noen kommuner som velger å tilby mat i skolen. Og så det få kommuner, altså færre kommuner som faktisk velger å ta det skritt og gjøre det. Så jeg tenker jo at mye av jobben her ligger i kommunene, og se hvordan har man, kan man prioritere i kommunebudsjettet sitt for å sette av midler til mat, og så som man ser i Vinje kommune så trenger det ikke å koste så mye, og man kan se på løsninger som gjør at man har mulighet til å gjøre det innenfor kommunerammer. Og derfor tenker jeg at det er en god vei å starte og se på hvordan kan vi sørge for at flere kommuner velger å prioritere det her tiltaket. Lær av for eksempel Vinje kommune som har klart å gjort en kjempeinnsats, og det tror jeg er en god vei å starte. Fordi at, som vi vet, så det kommunene og fylkeskommunene som har ansvaret for skolene. Og så må jeg bare si at det har vært viktig for oss i regjeringen også å styrke kommuneøkonomien. Og det henger jo med sammen med at jeg kan si at det er viktig for kommunene å prioritere det. Fordi at det har vært viktig for oss at når kommunene får bedre økonomi, så kan de også velge å prioritere innenfor rammer på det de får. Og det er jo en politisk prioritering om man ønsker å bruke penger på skolemat. Og det bør jo være en prioritering som kommunepolitikerne gjør hvis de synes at det er fornuftig. Men du har jo rett i det du sier at det er kommunen som bestemmer, men du hørte jo også at det ble sagt at det har jo vært nasjonale retningslinjer for skolemat, og det har jo vært en politisk strid på nasjonalt plan, og hvor det jo ble et regjeringsskifte hvor FRP og Høyre kom inn og sa at vi vil heller ha lærere enn skolemat. Så ja, nei, altså det er jo, altså, som sagt, så er det jo på en måte viktig for oss, og vi har jo på en måte, det er jo helt riktig man sier at man har prioritert annerledes, det har vært viktig for oss å styrke skolene med blant annet lærere, men så har vi også styrket kommunens økonomi, og så er det jo sånn at alle kommuner er jo forskjellige, og det jeg skulle si herfra at dere skal gjøre det sånn, sånn skal deres kommune styres, eller sånn skal skolematen i deres kommune være, det er vanskelig, men det har vært viktig for oss å si til kommunene at dere får mer penger. Vi har brukt 4 milliarder mer i forrige kommuneproposisjon for å øke midlene til kommunene, og sette kommunene i stand til å prioritere det hvis man ønsker det. Og det er en politisk prioritering man må gjøre i hver enkelt kommune. Ja. Da tror jeg vi går til Abdullah Alsabek med en gang. Ja, ja, starte med å sette ting i perspektiv. Veldig interessant å høre på deg fra Vinje. Men ting er litt annerledes i Oslo. Vi har 60 000 elever. 80 000 hvis vi tar med de som går på videregående også. Og innføre gratis skolemåltid i Oslo vil koste mellom 250 millioner til 320 millioner. Og hvorfor nevner jeg det? Fordi at jeg tror altså innerst inne så tror jeg alle vet hvor viktig skolemat er. Men til slutt så handler det om så til slutt så er det kostnadsspørsmål. Og jeg tror at Oslo kommune, eller kommunene, greier ikke å ta denne kostnaden alene. Vi trenger nasjonal støtte, nasjonal ordning, som får dette til. Og det hjelper ikke å vise til liksom, at man har gitt ekstra millioner til kommunene, fordi at de pengene forsvinner til lærernorm og andre viktige oppgaver som kommunen har fått. Men du sa at dette er et kostnadsspørsmål. Man kunne ha sagt at det er et prioriteringsspørsmål. Absolutt. Altså, hvor mye penger bruker dere på Oslo skolen? Det er ganske mange milliarder. Det er ganske mange milliarder, men det er også veldig mange utfordringer. Ikke sant? Oslo har for eksempel kraftig elevtalsvekst, ja. Og som krever også en del på investeringssiden, 11 milliarder kroner til nye skolebygg. Så og jeg snakker ikke bare liksom Oslo-sak her, jeg tror også det gjelder for andre storbyer hvor kostnaden er i flere millioner. Og da trenger vi det forslaget som flere på Stortinget har fremmet om å gi penger til dette gjennom statsbudsjettet. Fint, da skal vi kommer nok tilbake igjen til dette, er jeg ganske sikker på. Da tror jeg vi går til elevorganisasjonen først, Agathe Våge. Ja. Du, altså det åpne spørsmålet er å reflektere over hva du har hørt. Jeg går ut fra at du er veldig for skolemat, men ja.
Oi, er den på? Ja da. Den er den, ok. Ja, men flottings. Det er egentlig ganske morsomt, fordi mye av mitt liksom, personlige elevengasjement, det har også gått på nettopp dette med mat i skolen. Og egentlig begynte ikke å reflektere det før nå, mens jeg liksom hørte på innledningene. Fordi jeg husker da, jeg gikk på barneskole, var det gjerne ikke et særlig stort problem, for dette har smørt liksom, mamma en ganske god matpakke med litt grønnsaker og sånt til, så kanskje jeg var en av de heldige få. Men så på ungdomsskolen så merket vi at for det første var det veldig strenge regler på at man ikke skulle gå på butikken. Og det synes jeg på så vidt, det er helt greit at ungdommen ikke skal løpe rundt og kjøpe masse boller og sånt på butikken. Men da ville man jo gjerne ha et alternativ. Men det var det ikke på skolen. Så mye av det vi jobbet for i elever, det var jo ulike måter egentlig få til et eller annet mattilbud på skolen. Og for oss da var det ikke så nøye om det liksom var et gratis måltid, eller om det var varm mat eller hva, men det var bare ha en mulighet for å kunne kjøpe mat på skolen eller få mat på skolen i det hele tatt. Så vi prøvde å jobbe med ledelsen med, er det mulig å kanskje starte en kantine? Er det mulig at de som har mat og helse, de kan lage noe? Vi kastet ut masse forslag, men så ble vi bare egentlig overkjørt av ledelsen og sa at det var de ikke så veldig interessert i. Det kan godt være at vi på den tiden ikke var så flinke til å legge frem saken vår, det er jeg litt usikker på. Men det var litt kjipt egentlig da, å jobbe så hardt for en sak der man ikke ble hørt. Og så videre så kom jeg inn i ungdommens bystyre i Bergen, og da prøvde vi å jobbe videre med det der liksom på politisk nivå da. Bare sånn, ok, kan vi kanskje få til et forslag om at alle nye skolebygg skal inneholde en kantine eller et eller annet sånt, men da så var ikke folk så veldig interessert. Så jeg er veldig enig at det handler om prioritering, sant? Men så er det jo viktig å huske på hvilke verdier som man tar med seg fra skolen og videre til samfunnet. Sant? Skolen skal ikke bare utdanne, den skal også danne. Og vi vet at den dannelsen man kan få i skolen er veldig viktig. Så derfor er det jo viktig at man jobber med gode kostholdsvaner blant unge, slik at man tar det med seg videre. For vi ser jo at fedme og overvakt og dårlig kosthold er et fortsatt stort problem. Så det er artig, det er altså når du sitter på dette møtet at det blir velvet en himmel over hele engasjementet ditt, så nå ville du ha klart det. Bjørg Tørresdal, rektor, det er ikke så lett å få det til kanskje i hverdagen? Nei, det er ikke det. Det er rektor på en skole hvor det ikke er gratis mat, men hvor vi har bygd en kantine. Skolen er ny, det er fjerde årene i bruk, og vi bygde en kantine, et storkjøkken. For de 450 eleverne som jeg har, det er mulig for oss å lage varm mat til dem hvis vi bare hadde hatt pengene. Men vi driver i dag en enkel kantine, følger Statens ernæringsråd, Helsedirektoratets ernæringsråd, har grovt brød, det koster 5 kroner for en brødskiver med skinke eller ost. Og melk går jo den billige prisen som Tine har. Vi driver til selvkost, det er elever og lærere og assistenter og miljøarbeidere som på dugnad lager og selger maten. Og vi har varm mat en gang i uka. Men jeg er ikke fornøyd, fordi de må betale for maten hos oss. Og så kan du si at det er foreldrene sitt ansvar, men altså, hva er det som ikke er foreldrene sitt ansvar? Hvem sitt problem blir det? Altså, vi må snu den opp og ned, og ikke sånn ansvarsfraskrivelse, og det er det mye av i politikken. Jeg har vært i politikken. Men jeg var litt optimist når de rødgrønne sa at de skulle innføre et varmt måltid. Men når de ikke fikk det til, hvorfor kunne de ikke innføre et kaldt måltid da? For det er billigere. Så vi utfordrer de som representerer den rødgrønne fløyene. Vi har jo en her i dag. Altså, hvorfor er det det var nasjonale politikere som ville det? Men hvorfor skal man liksom, ja, nei, når vi ikke vant den kampen om de varme måltidene, for det hadde ikke kjøkkenet på skolene og sånn. Det blir for enkelt for meg. Fordi at vi har jo hørt i dag, og lyst til å si at det var så herlig å høre i dag, at det kan jo være like sunt med kald mat. Og vi i Norge, vi er vant med å spise brødskiver i matpakken. Så det er jo det vi kan. Det er i Frankrike og Italia, de spiser varm mat midt på dagen. Så skolematen midt på dagen, den er det jo tradisjon for, er brød. Så bør det være grønnsaker og så videre, proteiner. Vi må ha litt fisk, og vi må ha litt kjøtt. Det er helt ok med det balanserte kostholdet. Det som jeg har hørt i dag, jeg ble sansen på en Truls. Hos meg, på skolen hos meg med 450 ungdomsskoleelever, det er flere Truls. Det er flere som kommer uten å spise frokost. Jeg synes det er skremmende at 3 av 4 spiser frokost. Hos meg vil det si at over 100 elever spiser ikke frokost. Og hva i alle dager skal lære tysk og matte og engelsk for? Hvis de sitter der med tomt hove. Altså, vi vet jo det. Bilen går ikke uten bensin, vi er nøye på oktanen. Men vi er ikke så nøye på ungene våre. Dere skal få kommentere hverandre, men
Jeg vil ha alle sammen med. Og bare Bjørg Tørrestad, når du sier ja, foreldrenes ansvar, men det blir vårt problem, samfunnets problem. Det var det du mente, ikke sant? Bare... Ja, jeg mener det fordi at drop-out-problematikken er sammensatt. Men en av grunnene, det er manglende søvn, manglende dårlig kosthold eller manglende kosthold. Ja. Så det er de helt nødvendige grunnleggende behov, ikke tilfredsstilt. Øystein Halvorsen, Bakehuset. Du må bruke mikrofonen. Jeg har noen spørsmål til deg, vil du ha dem? Eller vil du kan gjerne stille spørsmål. Hva gjør dere for å motivere og inspirere? Det er jo det deres del av denne jobben. Absolutt. Vi er jo leverandører, i hvert fall kald matprodukter, og jeg synes det var veldig fint å høre at sånn ernæringsmessig så står brød kombinert selvfølgelig med grønnsaker og frukt, ikke noe tilbake for varmt måltid. For jeg tror litt av utfordringen her har vært den debatten med varmt måltid som er veldig kostnadskrevende, og vi koker fort ned til økonomi, som vi også hører representanten fra Oslo byregjering snakke om. Men det jeg stiller spørsmål om da, det er at når vi hører regnestykket fra Vinje, som er en liten kommune oversiktlig med noen hundre elever, så vil jeg jo tro at den drop-out-kostnaden er veldig mye høyere i Oslo, og at politikerne kanskje bør se litt på et sånn kost-nytte-perspektiv i en større helhetlig sammenheng, også over sosialbudsjettet, for dette henger faktisk sammen. Så tror jeg vår oppgave som bakere og leverandør av dette, det er jo å sørge for at det finnes gode alternativer. Vi har jo vært med i et prosjekt med helsemyndighetene på å kutte salt, saltpartnerskapet. Og vi vet at salt betyr mye for smak. Og vi så at den største driveren i dag på undersøkelsen her, det er smak. Og da er det vår oppgave å drive gode innovasjoner som gjør at vi kan liksom kompensere for det vi har tatt ut av salt, for vi ønsker jo også at det skal være sunt. Og jeg tror mye av vår oppgave ligger der. Fokuset på innovasjon, lage attraktive produkter som både er grove og sunne. Mm. Og det er god næring for læring. Er dere litt sånn for snevere? Altså, jeg har en fotballgutt på 18 år, han spiser jo 12 skiver, ikke sant? Og på den fjerde, femte, sjette så synes han det begynner å bli tørt nesten uansett hva han spiser. Altså, er dere på en måte, er det mulig at dere kan få til noe i bakeprosessen sånn at det ikke blir så tørt? Ja. Nei, dette var et spørsmål på vegne av en 18-åring som er litt lei av de brødskivene. Men det er jo sånn da at spørsmålet er om brødet skal være i sin egen art nok, eller om det skal være en bærer for pålegg og grønt. Og gir man brødet for mye innhold i form av å tilsette alt fra, ja, jeg vet ikke, tranebær til, så blir det mer et måltid i seg selv. Men når dere lager boller, så lar dere boller være bærere for sjokolade og rosiner og daim og alt mulig rart. Jo, det gjør vi jo. Vi har jo produkter som er fullverdige, men da mer i form av kanskje pizzasnurrer og den type produkter. Og for 2 år siden så lanserte vi i samarbeid med Kiwi grove lunsjprodukter eller småvareprodukter. 7 stykker som både var grove og nøkkelhullsmerkede. I dag er ikke alle på markedet, for vi traff ikke like godt, og da er vi tilbake til igjen dette med smak i forhold til grovhet. Og det koker igjen tilbake til at vi må være flinke på innovasjon og finne produkter som treffer ikke minst ungdommen. Og det jobber vi kontinuerlig med og kommer til å sette enda høyere trykk på fremover. Ja. Nå har vi fått opp ganske mange problemstillinger, og det er et svært panel, og jeg vet ikke helt hvor vi skal starte å nøste. Du ba om en replikk på et eller annet. Var det noe? Da kan du få lov til å begynne. Også, ganske snart så skal jeg åpne opp for salen også. Ja, fordi på den videregående skolen gikk på, nå blir det mange personlige anekdoter jeg skal snakke mer om generelt sett resten av elevbevegelsen etter hvert også. Men jeg gikk på en veldig god videregående skole, Olsvikåsen videregående i Bergen, og der tilbydde man også gratis frokost om morgenen. Jeg tror vi hadde en ganske tilsvarende ordning hos dere, bare at vi hadde en egen tilrettelagt klasse som jobbet mye med kantinen slik at de fikk føle mestring, og det var liksom noe pedagogisk bak
økt også. Så det gjorde at da kunne man ha en mye billigere kantine, for at de utgiftene til mat blir allerede dekket av andre deler av budsjettet. Men det gjorde at elever som kanskje ikke hadde rukket å spise frokost om morgenen, kunne ta seg en skive med noen grønnsaker og ost og skinke og greier og sånn om morgenen. Og man så jo at det var med på å øke læringsutbyttet. Man merket en veldig stor forskjell i at elevene var mer opplagt og fulgte bedre med i timen. Så jeg synes også det er veldig bra at vi har det litt sånn samfunnsøkonomiske perspektivet med litt sånn, vi investerer noe her, og så ser vi at i fremtiden vil det ha veldig mye uttelling. La oss være akkurat litt der. Det er sammenhengen mellom å satse på skolemat og hva man får igjen på lang, lang sikt. Og det er jo også, vi har jo forebyggende politikere her, ikke sant? Er det gjort noe på det? Altså, kan man vise... Ja, kom igjen. Ja, altså det som vi vet, det er jo på en måte de spisevenene som, som barna får. Altså kanskje inn i skolen er litt for sent. Kanskje vi skulle ha startet i barnehave. Men siden skolen må vi i hvert fall fortsette i. Og det er at vi vet at de venene som barna lærer seg i de årene, og det gjelder jo ikke bare skolen, men det gjelder jo det de gør hjemme i familien også, og sammen med venner, dem tar de med seg, og det har jo den konsekvens på sikt. Men kan jeg få lov å si en replikk? For jeg må bare si, som jeg sa i mitt innlegg, så har jeg vært med på denne diskusjonen i over 10 år. Når barna bodde i begynnelsen av 2000, nå husker jeg ikke hva han het, men han var jo veldig for denne varme maten, for han hadde jobbet i Finland og tenkte at dette, og de gjorde det så godt på skoleundersøkelsene i Finland, så det var sikkert den varme maten, og det er stadig mye av denne diskusjonen som jeg egentlig føler har vært en veldig avsporing for skolematdebatten, dette at vi skulle ha det varme måltidet. Så jeg tenker vi må klare å ha to tanker i hodet på en gang. Jeg tenker vi må ta det som er, vi innen forskning kaller low hanging fruits. Det som vi ved er enkelt, det som vi ved er, har effekt, og det ved vi faktisk, det å gi barna gratis frukt og grønt, det har en effekt. Jeg vil gå litt bort i forfrukten, jeg vil gjerne ha inn noen flere grønnsager igjen. Og det ved vi faktisk også når vi har gjort undersøkelser, det er det som det står dårlig til med. Det er ikke nødvendigvis at kvaliteten på den matpakke barna har med i skolen er dårlig, men akkurat det er veldig lite grønse, er veldig lite fisk når det gjelder norsk skolemat. Og så til de politikerne, jeg mener at selv om man gerne vil pushe alt ned og gi ansvar på kommunen og fylkesnivå, så ved vi at da vi skal jo jobbe mot sosial ulikhet. Vi ved at kommunerne, fylkeskommunene, har forskjellig økonomi. De vil prioritere forskjellig, uansett hva regjeringen sier om at de skulle ønske sånn og sånn og sånn, så vil de prioritere forskjellig. Så kan man godt si at det er deres ansvar, men jeg mener at regjeringen må faktisk ta et løft. Og jeg mener at de pengene det koster å ha gratis frukt og grønt inn i skolen, det er veldig, veldig små penger i forhold til det vi nu har investeret i bedre lærere. Og det skal ikke konkurrere mot hinanden. Vi må gjøre begge deler, og det mener jeg Norge har råd til. Så kan vi gjerne jobbe med også for skolemat i en mer komplett skolemat. Men la oss starte der hvor vi ved det allerede har effekt, og hvor vi har vært på god vei. Kom igjen, Hasalek. Ja, for det første, vi kommer til å gjennomføre et prøvespørsmål prosjekt med gratis skolemåltid i Oslo-skolen, og vi har også sagt i byrådserklæringen at vi kommer til å gjeninnføre gratis frukt og grønt i ungdomstrinnet. Så det kommer vi til å gjøre uansett om penger kommer fra nasjonalt hold eller ikke, men det som ble sagt nå om at liksom, skal vi få en god ordning som ikke bare gjelder for Oslo, men for hele landet, for ikke sant, kommuner prioriterer andre forskjellig, så er vi, og for å få en god, eller best mulig ordning i Oslo også, så er vi avhengig av penger nasjonalt. Mm. Og der ser vi at det ble kuttet i 2014, noe som kunne egentlig vært en opptrapping. Så er jeg opptatt av en ting til, som jeg tror er veldig viktig for den debatten, og det er at er skolemat en, på en måte, skolepolitisk sak eller en folkehelsesak. Jeg tror det har faktisk veldig mye å si at det er at skolemat blir plassert på folkehelse, fordi de beste argumentene for skolemåltid, gratis skolemåltid, er
måte tufta i folkehelseperspektivet. Og så blir det veldig sånn, selv om jeg skolepolitiker, så jeg veldig opptatt av at det på måte helse vi diskuterer. Fordi det blir fort sånn mat mot liksom flere lærere. Og det mener jeg veldig avsporing, veldig feil kobling. Vi må se på dette som folkehelse. Men det kan jo være en sleip måte å få noen andre til å betale for, da. Du er skolepolitiker, og du vil ha pengene dine til lærere. Ja, men i Oslo, det som står i byrådserklæringen kommer til å bli gjennomført, og det kommer til å bli gjennomført under helsekapitlet, ikke skolekapitlet. Ja. Det er vi veldig bevisst på, og det kommer til å bli gjennomført. Alle skal få ord etter hvert. Bjørg Tøvstad først. Jeg synes det helt utrolig at vi i Norge ser at det penger det står på. Fordi at våre naboland, som har mye dårligere råd enn oss, de har klart i alle de tider. Så politikk er å ville. Så hvis Norge vil, så kan Norge klare det sånn som Sverige og Finland og mange andre land gjør det. Så det på en måte, det begynte å handle om detaljene, og om det er kjøkken eller ei på skolene. Jeg var med i Stortinget, men vedtok en natt i juni, vedtok med makspris i barnehager. Det kostet mange penger. Men det var for det en ville ha en makspris. Og det handler om skolemat også. Hvis en vil ha og klarer å forene kreftene, hvordan skal vi få det til? Det kommer som spørsmål nummer to. For hvis vi vil, så får vi det også til. Og da må et nasjonalt løft, for det går ikke. Jeg skal søke midler nå, skjønnsmidler hos fylkesmannen frist i morgen, så jeg må skrive søknaden i kveld. Det er jo så byråkratisk, for at jeg skal få noen kroner for å prøve å gi noe gratis mat, så jeg holder på å søke om det, som er så enkelt. Mm-hmm. Anders, ja. Det er hyggelig at dere klapper for alle på slutten, så gjør vi det, så sparer vi litt tid også. Anders Sandvik, ja. Jeg er veldig glad for å være her, og jeg er veldig enig med representanten fra Arbeiderpartiet om at dette er, jeg tenker folkehelse. Jeg tenker man kan ikke sette mat opp mot lærerkrefter. Det er veldig lett å gjøre i tilfellet, for at du får utrolig få lærere i forhold til den maten du får for de samme pengene, da. For det var jo mitt argument mot kommunestyret også, å forklare hva annet er det som gir effekt for alle hver dag. Og det er det jeg tenker man må ha i fokuset her. Sånn. Og i et folkehelseperspektiv, kan de lære de gode vaner, så kommer de til å ha et bedre liv. Og de kommer til å leve enda lengre enn det de gjør i dag, kanskje. Men de kommer til å være i drift lenge. Og dette er så store muligheter for sosialøkonomisk tankegang som vi har vært alt for dårlige på i Norge. Så tenker jeg, når dere bare et råd til Oslo da, når du skal teste ut skolemat, ikke sikt for høyt. Fordi det vet jeg at mange som har prøvd ut, de har satset så høyt, og så ser de, oi, ja, det ble kjempepopulært og kjempebra. Men vi har jo ikke råd til det. Det vi gjør nå, det er ganske på scratch, altså. To typer kjøttpålegg, to typer ost, to typer fisk hver dag, og grønnsaker og lettmelk og vann, og grovbrød. Det er så basic, men det er utrolig mye bedre enn den tørre matpakka. Jeg tror nå går vi til Maria Alseth. Ja, jeg vil jo bare først si at mat handler om prioritering, det handler om å ønske å prioritere, og vi har styrka kommuneøkonomien. Vi vet at Oslo gikk med 2,1 milliarder i overskudd, fordi man har god kommuneøkonomi, og da handler det om prioriteringer. Og så er det også sånn at hvis man ønsker å prioritere det, hvis kommunepolitikerne ønsker å prioritere det, for eksempel Arbeiderpartiet, som har over 200 ordfører i Norge, og med den kommuneøkonomien har nå, så har man mulighet til å prioritere det. Men du, jeg må få lov til å avbryte der. Jeg har ikke spurt han hvilke partifarge de hadde, de i kommunestyret som ville at foreldrene skulle betale. Men når du følger med i debatten, så er det jo veldig ofte Høyre og FRP-politikere, også lokalt, som sier heller lærere enn skolemat, som ikke vil ha skolemat. Så på en måte, det er greit at du ikke skal stå til ansvar for dem alle, men hvis du er veldig, veldig sånn offensiv på at kommunene må gjøre dette, så må jeg jo spørre deg om FRP faktisk mener det ute i kommunene. Nei, altså vårt perspektiv på det, som helt fra Fremskrittspartiets perspektiv, er at kommunene står fritt til å gjøre hva de mennesker selv. Jo, men hva mener Fremskrittspartiet der ute? De står fritt, men da er jo spørsmålet, hva vil
de politikerne som du er sammen med gjøre der ute? Nei, det kommer litt an på fra kommune til kommune, det gjør det også. Det skal jeg være helt ærlig på. Men så er det også det med at vi sitter jo ikke i posisjon i mange kommuner heller. Vi har ikke på en måte mulighet til å vete ting i veldig mange kommuner, men det har for eksempel Arbeiderpartiet som sitter med ordføreren. Og det, vi ser jo at de ikke er villige til å prioritere det, selv om man har gode kommunebudsjett. Og så vet jeg at veldig mange kommuner har, eller noen del kommuner har valgt å gjøre det, og det synes jeg er bra. Og jeg synes, helt ærlig, jeg synes det er bra at kommunene bruker midlene med overskudd på mat i skolen, og det synes jeg er positivt. Ja. Dere, det ligger an til en sånn politisk debatt her. Jeg tror ikke jeg tar den, for nå har vi så mange andre ting. Så da kan dere bestemme, da kan dere på en måte dra opp hvis dere vil ha den debatten, men den tror jeg dere har hørt før. For se på salen, vi må jo la dem slippe til også. Kom igjen. Altså, bare før salen slipper til, vi strømmes, bare sånn at dere vet det. Kom igjen. Ja, det veldig fint å være her. Samtidig så har jeg jo hjertesukk. Altså, Jostein Mjønru, jeg tror jeg jobbet nå på alle planer i norsk utdanning, og har vært rektor som deg to ganger. Jobbet på Stovner videregående for ikke lenge siden, og har kontor på Idrettshøyskolen, og så driver jeg samtidig litt lobby mot politikere. Og da er det til deg, rektor. Altså, jeg nikker jo veldig når du... Altså, det er akkurat det samme som jeg har kjent på de to periodene som vi prater om. Og da du i FRP prater om at dette her er lokalt, ja, da blir det flaks-uflaks. I Vinje så får de det til, og så får de det da ikke til i Sørum, der jeg kommer fra. Ikke sant? Altså, skal du ha en norsk skole som er så til de grader tilfeldig, da? Jeg har vært i New Zealand, tror jeg har vært i alle de landene som gjør det bra i skole. Og der er det basic Maslow og behovspyramide. Og det er nasjonale satsinger. Og så til slutt, spørsmålet mitt er nemlig, hvorfor kan ikke vi få til det samme som Sverige? Hvorfor får vi ikke det samme som Island, Finland og Japan? Spørsmål. Ja, da svarer jeg litt grann akkurat på det, Maria. Ja, ja, nei, altså, det er jo på en måte... Så lenge skolen er på en måte en prioritet i kommunene, så tenker jeg at vi skal sørge for at kommunene har rammene og økonomien til å kunne drifte godt. Og da tenker jeg, og som sagt, at vi har styrket kommuneøkonomien, og jeg tenker at all den tid kommunepolitikerne velges inn for å ha politiske prioriteringer også, så er det jo at ønsker man å satse på det fra politiske parti, så kan man fronte det høyt. Og det skjer lokalt, men, ja, så er det veldig få politikere som går inn i valgkampen i 2019 med skolemat som en valgkampsak. Det synes jeg egentlig litt synd, for det kan man få til hvis man velger å prioritere de kommunebudsjettene. Man har rammer til det, men hvis det ikke skjer neste år i 2019, så er det veldig få som vil velge å gjøre det, fordi at man ikke satser der. Og det tenker jeg er en satsing som man bør skje på i valget som kommer. Hans poeng var at da blir det jo ulikhet. Og skole er jo litt vanskelig. Det er kommunene som eier skolen, men man har nasjonale læreplaner, man har et svært utdanningsdirektorat som lager masse detaljerte ting om hvordan skolen skal være. Så det er jo mye som er sentralt bestemt også i skolen. Og spørsmålet hans er jo, er ikke dette så viktig at dette også bør være sentralt bestemt? Det er jo veldig vanskelig å ha noen sentrale føringer, fordi at det er så utrolig forskjell fra kommune til kommune som det egentlig utgangspunktet er. For vi kunne jo også ha et ønske om at det skulle vært varmmat overalt, men der har man utfordringer med lokalene. Men det er veldig mange som ikke har lokaler til å gjennomføre det. Og da er det jo på en måte ned på det brødmåltidet som kanskje flere kan ha mulighet til å gjennomføre, som også er billigere. Jeg tenker at det er jo den retningen vi må bevege oss på, også med tanke på kommunesektoren. Men da kunne man jo gjøre det nasjonalt. Ja, altså det er jo ikke der vi er nå. Vi tenker at mye ansvar her ligger i kommunene, og at kommunene har mulighet til å ta inn prioriteten. Og så tenker jeg det er viktig at man også går over til å se på hvordan kan man gjøre det her økonomisk, og hvordan kan man få gevinstene. Så som i Vinje så ser man at det koster 1,4 millioner, men en som faller utenfor kan koste 3 millioner, ikke sant? Og se på gevinstene her, så er det ikke sikkert at det blir kostbart sånn som enkelte vil ha det til. Det kan faktisk bli en lønnsomt hvis man får en måte, ja. Dere er jo helt enige om det. Vent litt, vi skal ha inn salen, og det blir alltid mest på regjeringsrepresentant. Sånn er det i alle disse panelene. Så nå skal du få lov til å... Mona Bjelland fra Opplysningskontoret for meieriprodukter, eller melk.no, som er søster av arrangøren.
Bjørg Tørresdal, rektor er viktig. Og jeg har vet at den arbeidsgruppa som jobbet med den samfunnsøkonomiske utredningen i 2006, det ble lagt veldig stor vekt på at det skulle være avsatt ressurser til at det var en person på skolen som hadde dette som sitt ansvarsområde. Fordi at skal man få til noe sånt, så må det ikke hvile på ildsjeler. Det må være en ressurs i skolen som har dette. Så mitt spørsmål er, det er det første, for jeg har to hvis jeg får lov til det. Det er, hvordan løser dere det? Har dere en stabil ressurs på dette? Det andre er at opplysningskontorene i landbruket og Sjømatrådet skal i gang med en stor kampanje som går på lunsj i desember, og vi vil så gjerne ha med skolelederen. Har du to tips hvordan vi kan få det til? Jeg har lyst til å være med. Til det første, altså jeg tror hvis vi får et pålegg om at vi skal ha pålegget, hvis det blir en nasjonal føring på at alle skal ha mat, og gjerne legge seg på det nivået at det kan være kald mat, så gjør det jo ingenting om noen får til litt varm mat, som vi hører her i Vinje. Det er jo fint om det er, og vi har jo pizza av og til med grov bånd og greier, men reglene er at det alltid er påsmørt. Så med gratis gulrot, for om han Fritjof så gir oss alle gulrøttene som ikke er beinet. Men det blir veldig ensidig, men de spiser mye gulrot, bare så det er sagt. Vi hadde en vekstbedrift som hadde det skolen ned på sitt fjerde år. De 2,5 første årene så var det en vekstbedrift som hadde driften av kantinen. Så klarte ikke de å få økonomi, altså det å kjøpe inn og selge til så rimelig pris. Så de ga opp, og da bestemte vi oss for at vi kunne ikke ta fra dette tilbudet. Det hadde vi ikke hjertet til. Så da diskuterte vi, og det var en av miljøarbeiderne som sa at jeg kan ha med meg elever. Det går litt på skift, og elever som trenger en pause fra den vanlige opplæringen, en alternativ opplæringsarena, som da er med å lage maten. Nå er det elevrådet som tar oppvasken. Vi har sånne store steamer, og de blir så bløte, men de synes det er gøy, for de gjør det litt fort og sånn. Men vi får det altså det mye bedre drift når vi driver det selv. Jeg tror alle skoler klarer det. De klarer å finne den praktiske løsningen. Men de må ha det som en plikt og oppgave. Det må være rom for det. Fordi at der trenger du ildsjelen i dag, og det blir på dugnad. Får vi midler til et enkelt måltid for alle, så klarer skolene. Det er ikke skolene som er problemet, de løser det. Bare så en ting, det snakkes om sosial utjevning, det er viktig. Og at disse pengene, at de ikke må betale, altså de som har penger, de som ikke har penger. Men det er en ting til, og det er tid. Det er så mange foreldre som ikke har tid. Og det er et problem for hele samfunnet. Det kan løses med skolemat for alle. Jeg vil bare ha med Sandvik også akkurat på det med ildsjeler. Snakk inn i mikrofonen når du snakker. Fordi det er vel et godt poeng hun har at man må ikke være avhengig av ildsjeler. Nei, hos oss var det folk som jobbet i skolen fra før, og som var med. Det var noen barne- og ungdomsarbeidere og assistenter som så at det plutselig, oi, her er det mulig å jobbe med litt andre ting. Og det, jeg tror det er veldig bra å tenke, fordi at vi trenger ikke noen supermennesker som skal gjøre det her. Og de har jo opplevd også at det er jo en helt annen måte å møte elevene på. Jeg vet, Torun på Åmål skole og Ungene mine går, hun er den mest populære av alle som jobber på hele skolen, for når de vet at hun har stått og stekt krutonger sånn at de får kjempegod tomatsuppe som er laget helt fra bånd, den nærheten hun får av det, det gjør at hun gleder seg til å gå på jobb. Så vi trenger ikke superfolk, vi trenger vanlige folk, og vi trenger noen av de vi kan omdisponere litt grann i skolen. Så vil jeg bare slenge meg på å si til Oslo, hvis det bare er 60 000 elever i Oslo, og dere har regnestykket vårt, så er det bare 0,2 milliarder det, og dere hadde 2,1 i overskudd. Det er jo ikke noe problem. Så heller underforbruk heter det vel. Lene Frost Andersen, skulle du legge til noe? Nei, jeg har lyst til å kommentere, for her sidder vi jo med to skoleledere som har tatt et eierskap til dette, og jeg tror det er det som vi egentlig sliter litt med. Skoleledelsen, skoleeier må ta et ansvar, for vi kan ikke være hengig av ildsjelen, og det har dere sikkert også opplevd, ikke sant? Så det var egentlig bare det jeg ville kommentere. Jeg tror det er det med eierskap, at skoleeier og skoleledelse kommer på banen. Mm. Det var en hånd til her i salen. To er det. Tre. Ok. Ja, da begynner vi med deg. Einar Isik, skolematens venner. Vi så et ganske dramatisk skift i barnehagene når nye pedagogiske planer for barnehagene ble lagt. Den kom i 2016, som sier at mat er et integrert pedagogisk verktøy i barnehagene. De er nødt til å bruke mat som verktøy til å kunne oppnå andre mål med
og maten skal integreres i alle fag, alle pedagogiske mål som vi har. I skolen står det fremdeles at skolen skal tilrettelegge for gode måltidsopplevelser. Og det å få retningslinjer fra direktoratet faktisk, som sier at skolen er pålagt å ta disse oppgavene på alvor, det gjør at rektorene blir satt i en helt annen posisjon enn de er nå. For i dag er det faktisk sånn, og nå har jeg vært på ganske mange skoler rundt, at rektor velger selv om han ønsker å ta den jobben eller ikke. Og gløder rektor, så skjer det. Og er rektor lunken, så skjer det ingenting. Så hvis vi altså kunne fått den hjelpen da, sentralt fra, at det er en annen form for pålegg, og så kan man da gå til en nasjonal dugnad og si at dette kan faktisk finansieres på veldig mange forskjellige måter. Noen kommuner har penger, så de kan gjøre det. Andre kommuner har det ikke. Og så kan man altså lage måter å løse det på, måter å finansiere det på, som da er en blanding av, altså en blandingsøkonomi, hvor også foreldre kan være med, og så rådgi folk til hvordan de kan, altså, i dag vet man ikke hvordan man skal få det til å fungere. Jeg har vært inn i en kommune i Trøndelag, 7 skoler, en av rektorene gløda, skjedde noe, de andre 6 rektorene som satt i samme kommune, skjønte ikke hvordan de skulle starte. Så jeg tror det er mye hjelp man kan få ved å bli fortalt gode modeller og gode illustrasjoner på hva andre har klart løst det. Men det må også komme et pålegg om at dette er et pedagogisk ansvar, for at måltidet er faktisk noe mer enn bare å lære om, altså det er noe mer enn å fylle magen. Og det du snakket om, altså at måltidet faktisk er en sosial setting, det er en kulturell tilhørighet, det er en måte å bygge ned sosiale skillelinjer på, det er en måte å bli sett på, det er faktisk en pedagogisk oppgave som skolen har og må ha. Og så hvis jeg skjønner, så kommer det litt av det nå i nye planene, men det er ikke langt nok. Flott. Så sender du mikrofonen bakover, så hjelper dere hverandre og får den helt bak der. Hei. Jeg kommer fra Godtbrød, så jeg jo med i bakegjengen her. Vi driver jo med økologisk bakst, men jeg også mamma og har valgt å ha mine barn på en privat steinskole. Som, og mye av grunnen til at det ble det, var måten de tenker rundt mat. Der er det, de har gullmerke i Debio, de har, gudene vet, 4 måltider om dagen. De har valgt bort kjøtt og fisk, for det er litt dyrt, men de har jo da masse grønnsaker. De har sin egen skolehage. Skolemat er liksom integrert hele dagen, og de passer på biene i 4. klasse, så de gleder seg til å gå i 4. klasse, for da får de passe på biene. Altså masse ting i hverdagen deres som handler om mat, natur, og forstå liksom sammenhengen i mat. Og jeg skjønner at vi kan på privatskole bare liksom, ok, foreldrene må betale litt mer, at sånn kan vi ikke ha det overalt, hvis det liksom ikke er lov med foreldrebetaling. Men jeg tenker at det å pedagogisk sette fokus på måltidet. I Moss har vi fått flere elever til steinskolen, fordi vi har fått masse iPad-skoler, hvor da disse søte små førsteklassingene uttalte seg om at de så på TV i lunsjen på disse skjermene sine. Altså, da tenker jeg sånn, jeg er ikke så opptatt av hvor mye fisk det er på den, i den matpakka, men at man sitter sammen i en ring, tenner et lys, synger for maten. Altså, det er jo ganske mye man kan gjøre på pedagogisk nivå. Nå tror jeg hele forsamlingen bare vil pushe, dytte på dem med mange gode argumenter, og det må dere gjøre, men da lar jeg det, vi sender mikrofonen oppover hit, så lar jeg det bare komme litt fra salen, og så tror jeg, i stedet for å la dem svare på alt som blir sagt, så noterer de det ned, og så styrer jeg litt sånn spørsmål etterpå. Har du fått en mikrofon? Eller, ja, der ja. Og så var det en foran her, og så skal vi opp her igjen etterpå. Ja. Ragnhild Breivik, jeg jobber på Geitmyra Matkultursenter. Jeg tenker litt på hva er nytteeffekten av å lage nasjonale anbefalinger når det er kommunepolitikken som velger om det blir trådd i kraft, og i tillegg når en ofte ser at de som får det til er de som gjerne har ildsjeler, eller de som vil fra før, de som ønsker å ha sunn mat i skolen fra før, følger gjerne de her retningslinjene med de som faller utenom, sånn som jeg kan si med foreldre som ikke har økonomi, eller som ikke har den samme sosioøkonomiske altså ressursen som andre, så blir det den samme effekten i kommunene som det blir hjemme hos foreldrene, så det er det samme om man skylder på foreldre eller kommune. Så hvordan kan en få det nasjonale engasjementet til å gå på alle, på et mye bredere og bedre sett?
Det var egentlig der jeg hadde tenkt til å være. Var det flere i salen som ville si noe? For da går vi litt sånn opp her, fordi det jeg lurer litt på, det på en måte, alle jo enige, ikke sant? Dere jo skjønt enige, og man vel, jeg tror også det virker til, som om det ganske stor enighet, som at nå skal man ikke la den diskusjonen om varm eller kald mat ødelegge. Nå begynner man med det som gjennomførbart, og det kaldt, og så får man se. Ikke det også riktig oppfattet? Ikke sant? Og jeg føler at salen i grunnen også der. Og da spørsmålet, hvordan få det til? Ikke sant? Og da spørsmålet å få all den gode viljen over til noe handling. Og det var da jeg lurte på, som jeg begynte å spørre litt om, og da begynte jeg jo egentlig med deg, Lene, men altså, det jo så vanskelig når man skal få til noe som virker på lang sikt, og ikke ser tallene med en gang. Hvordan skal man da klare på en måte å få politikerne til å skjønne at de likevel må bruke penger på det? Det har du vel tenkt på som sitter faktisk og har ansvar for forebygging i regjeringen. Ja, nei, det har jo vært viktig for oss å på en måte få kommunene til å skjønne. Det var en snakke litt om hvordan skal man gjøre det, for det jo på en måte, jeg skjønner det vanskelig å på en måte sette i gang helt uten å på en måte vite hvor man skal starte den, og det er full forståelse for. Det har vært viktig for oss også å samle inn og gitt midler til 23 skoler rundt om i landet, som har fått prøvd ut forskjellige tiltak knyttet til skolemat, hva er det som fungerer, hvordan har man knyttet til seg andre ressurser for å på en måte få til et måltid i skolen. Og de erfaringene man har tatt med seg derfra, vil man jo, jobber man jo med å sette sammen til en sånn type idébank som man på en måte kan se på. For det trenger ikke å være så vanskelig. Jeg tror også, som jeg har sagt tidligere, jeg tror det er bra at vi har gått bort fra at vi nødvendigvis må ha varmmat, for at du senker terskelen også for å at det gjør det mulig å se for seg. Da, for at i det du begynner å snakke om varmmat, så ser du på en måte kronene rulle. Liksom. Men den idébanken, er det hvordan gjør det, eller er det også noen erfaringer om hva man faktisk får ut av dette? Det, altså sånne trulshistorier. Ikke sant? Det er jo det som er på en måte det som er litt sånn utfordrende med den her debatten, at det er veldig mange som, eller sånn, på en måte med den tanken om mat, at det er ofte litt sånn lite på, altså forskning på hva er det som man faktisk kan se totalen på. Det er jo på en måte noe man kan se på altså å gjøre erfaringer, for eksempel fra kommuner som har hatt over lengre tid. Og det tenker jeg det er jo veldig interessant hvis man på en måte kan se på det, og se nærmere på hva er det som er ringeffektene, fordi at skal man på en måte få flere til å vil gjøre det, så må man skjønne at man vil se effektene, og det tenker jeg er viktig. Ok, replikk til Tørrestad også, Agathe Våge. Ja, det som bekymrer, eller som rart for meg, vi har en regjering som sier det skal bli mindre byråkrati, og jeg fyller ut det skjema jeg skal fylle ut i kveld for å få litt skjønnsmidler, fristen er jo 1. september som må henge i, altså det er et langt skjema, og når hvis vi vet at mat virker, hvorfor kan ikke vi bare få pengene, hvorfor skal jeg bruke til eget dyr i timen? Agathe Våge, det er ikke lov å klappe. Agathe Våge. Ja. Jo, takk. Jeg vil jo også absolutt si at i og med at vi på en måte har konkludert med at det er et folkehelsespørsmål, så synes jo det virker litt passivt det vi hører fra representanten fra folkehelseministeren. Dette er jo noe som blir snakket mye om, så da burde man jo hatt mer fokus på nettopp dette. Slik jeg hører det, blir det nesten litt sånn, vi bare dytter det bort på noen andre, så får de fikse det. Men det får være folkehelseministerens problem forløpig. Jeg vil heller snakke litt om skolehverdagen for eleverne. Vi har jo selv vetet at vi ønsker at det skal tilbys minst et gratis varmt skolemåltid i løpet av dagen, og det er jo fordi at det er noe som mange av våre medlemmer snakker om der ute på skolene. Så mitt forslag til løsning er jo å legge til rette for mer elevmedvirkning, mer brukermedvirkning, rett og slett. Fordi at det er jo de som er i skolen man må lytte til. Det gjelder å lytte til skolelederne, lærerne, elevene, alle de som er der ute, for det er jo de som vet hvordan man kan skape en god skole. Og så vil jeg også si at skolen er jo elevenes andre, nesten første hjem, og derfor synes jeg også det er veldig viktig at vi kan sette av tid til å være sammen og dele et måltid og lære oss den viktige delen av livet. Mm. For at, for å føle seg hjemme på skolen, så må man jo ha hjemmekoselige ting der også. Mm. Halvorsen. Ja, jeg ønsker å komme litt tilbake til disse sammenhengene, fordi at når man nå har hatt en lærereform hvor man satser på flere lærere i skolen, kanskje på bekostning av andre ting som prioriteres bort, så er det jo også sånn at vi har sett i dag gjennom egentlig alle innlegg og også Torun sitt, at
at god ernæringsmessig riktig mat betyr ekstremt mye for læring. Sånn at dette henger sammen. Så når man først satser på skolevesenet, får flere lærere inn i skolen, så bør man også sørge for at lærerne, at elevene er i modus for å lære. Og da spiller mat og ernæring en utrolig viktig, viktig rolle. Og disse sammenhengene da, ønsker jeg altså vi får satt mer fokus på da i samfunnsdebatten. Og hvordan gjør man det? Fordi så sier dere her at grain food is brain food. Og så spør jeg, ja, bevisene på det da? Ja, det finnes masse folk. Ikke sant? Sverige har vi, vi har, er de noe bedre enn oss på skolen? Ikke sant? Altså, ja. Nødvendigvis ikke, men vi vet jo at riktige karbohydrater er viktig. Det viser jo forskningen da, at det er viktig for læring, og det er viktig hvis du skal være fysisk aktiv. Og det er jo noe som barn da stort sett er i veldig, veldig mange år da. Jeg føler at jeg blir helt alene her mellom et panel og en sal som er helt enig, men jeg tror dette er viktig hvis dere skal få, altså, en annen påstand hele tiden, det der betydningen av måltidet, som det er jo helt, helt åpenbart at dere sier veldig riktige, fornuftige ting alle sammen, men hvordan vise det fram på en måte? Altså, hvordan, hvordan si at, hvordan dokumentere det? Jeg ble så interessert i Vinje, dere har holdt på i 10 år, og så sier du vi har egentlig ingen forskning. Det er jo ikke dere som skulle forske på det, men man har jo tross alt noen resultater. Er det mulig å kunne finne ut av noe mer sånn forskningsmessig hva det har ført til? Ja, vi kan helt sikkert finne ut noe, men det, det blir jo indisier. Vi hadde jo ikke måleparametre i forkant som vi kan måle på, men jeg tror at vi vil kunne se tydelige, tydelige trender. Mm. Men hvis jeg kan, nå har jeg ordet, så da kan jeg jo si at den, vi hadde en eldre milliard for noen år siden. Vi burde kanskje hatt en yngre milliard nå, fordi at det, det koster faktisk ikke så mye mer enn et par milliarder. Og det er et par milliarder, det er bare noen broer eller noe. Så man må se litt større på det. I dag har regjeringen hatt budsjettkonferanse, og de har jo lovt 100 milliarder, 1000 milliarder til veier og jernbane. De har helt sikkert ikke hatt noen milliarder til overs på den budsjettkonferansen. Enkelt og greit. Lene, hadde du et spørsmål om forskningen? Ja, eller et svar på det? Ja, jeg vil si noe, fordi det er mye forskning. Så det er mye forskning, det er jo det jeg prøver å vise. Altså, da, hvis det er noe som er forsket på, så er det akkurat dette med gratis frukt og grønt i skolen. Altså, det er så nesten overforsket på, så det er nesten litt pinlig, synes jeg, at vi ikke setter på det. Men... men jeg prøvde å få med det du sa om forskningen, og da sa du noe som var åpenbart at det riktige er å gi det gratis. Ja, det viser alle disse her reviewene. For da blir det spist, ikke sant? Og alle får mulighet, selv de som har foreldre som ikke vil bruke penger på dette her, eller ikke har økonomien. I tillegg så er det at der fikk de bare gratis frukt og grønn. Likevel så hadde det en positiv effekt på andre matvarer. De spiste mindre usunne snacks. Og det var spesielt de med foreldre med lav uddannelse. Ja. Og hvis det er noe, kanskje, nå er jeg litt usikker på standpunkt til regjeringen nå, men hvis det er noe ofte vi opptar der, så er det jo udjævende ulighed. Og ud fra et folkehelseperspektiv, så er det vigtigt. Og hvis vi snakker ud fra et folkehelseperspektiv, det vi dør af, det er livsstilssygdomme. Og kosten betyder noget. Vi har mye forskning. Så det er ikke råb efter forskningen, det tror jeg, den, det er vi passerer, vi ved hvad der trengs. Nå tør jeg ikke å være fram lenger. Nå skal jeg, jeg bukker og er helt med på dine premisser. Abdullah Asadetik. Ja, ja, jeg vil bare rette oppmerksomhet om noe viktig som ble sagt i stad, om preferanser og bevissthet. Fordi at en ting er jo på en måte gratis skolemat i den debatten, men jeg tror også vi som på en måte kommuner kan gjøre veldig mye for å skape mye sterkere bevissthet. Jeg besøkte Natur videregående skole på Furuset i forrige uke, og der snakket vi om, altså de har jo en landbrukslinje, snakket om hvordan vi kan skape den bevisstheten i andre skoler også. Oslo kommer til å bli miljøhovedstad neste år. Kan vi bruke den begivenheten til å skape en bevissthet blant skoleelevene? Hele det grønne skiftet Oslo går igjennom. Så på en måte her går det an å koble flere prosjekter, flere ting som skjer, til
altså rett på det elevene lærer. Og jeg gikk på Rosholm skole, vår nærmeste nabo var Søndre Ås gård, og gården ble brukt i undervisningen her i Oslo. Så på en måte mer av det, flere for eksempel grønne tak og alle de tiltakene som Oslo allerede gjør i dag, det vil, tror jeg, på en måte bidra til å skape den bevisstheten vi ønsker. Så skal vi gjennomføre det som står i byrådserklæringen om prøveprosjekt med skolemåltid, og der kommer vi til å, helt enig med deg, vi må legge lista litt lavt, ikke alt for ambisjoner, sånn at vi får gode eksempler som vi kan overføre til enda flere skoler. Så jeg er veldig opptatt av en ting, og det er at på en måte, undervurder ikke kraften av prøveprosjekter, eller at man på en måte innfører en ordning et sted, og så utvider man. Altså, jeg har erfaring nå med gratis aks i Oslo-skolen, startet ved noen skoler, så ble ordningen utvidet, og vi vil liksom, foreldre ta kontakt, hvorfor er ikke det innført på vår skole, og så presser de også våre politikere, og så blir det utvidet. Så jeg tror løsningen er å på en måte starte et sted, og så utvide ordningen til den gjelder da for alle. Og spesielt hvis dere kan få noen til å betale for forskning, følgeforskning, sånn at det går inn noen forskere før dere begynner, og så får forskerne til å veldig, se på en del. Veldig viktig, men jeg tror på en måte vi har mye forskning på dette i dag. Det vi kanskje trenger men, er eksempler fra Vinje. Dere har det, men Vinje. Hvorfor i all verden er ikke Arbeiderpartiet tøffere da? Altså vi er jo ja, dere sier at det står i byrådserklæringen, men det er ikke gjennomført enda. Nei, men du får vente til budsjettfremleggelsen i september. Jeg skal ikke på en måte... Men det er noe av det vi har diskutert, ja. Og ja. Jeg kan ikke være så grang med deg heller nå, for jeg har jo... Men Maria, deg! Ja. Nei, men jeg tenker jo også at altså, hvis vi skal dra debatten litt også videre med tanke på ungdom og hva man har på en måte påvirkning, og det har vært litt snakket om hvordan skolen kan bli bedre arena. Nå skal man jo gå gjennom blant annet mat- og helsefaget for å se på hva som på en måte er rett vei å gå der. Og så er det jo litt interessant for at, som dere sikkert ser, så er det ikke så lenge siden jeg gikk ut av ungdomsskolen heller. Og det som slår meg når jeg satt og på en måte forbereder på debatten her, er at altså, ungdomsskoleelevene er kanskje de som er dårligste å spise frokost. Men det er også det faget der det er lite fokus på frokost inn i faget på læreplanmålene, og det kan jo kanskje være sånn, noe man kan ta med seg når man skal på en måte, og det ville vært innspill også når vi skal lage læreplanene på nytt, for det er jo noe med at det som man sier, det å gjøre matpakken sexy igjen, rett og slett. Det å sørge for at matpakken ikke bare trenger å være en brødskive med hvitost som på en måte blir liggende og svett hele dagen. Det å på en måte bygge videre på den gode tradisjonen vi har i Norge med å ha med seg matpakke, tror jeg er veldig lurt. Og så tror jeg også at skolen er en kjempefin arena for å sørge for at frokosten blir spist. Og nå trenger vi, hvis vi går litt bort fra den med en skolemat som skal være gratis, som skal være finansiert av kommune eller stat, så tenker jeg også det at bare sørge for at for eksempel før skolestart, det er et innspill da, så før skolestart så starter man dagen med å spise frokosten sammen, skape en arena for at på skolen kan vi spise frokost sammen og starte dagen sammen. Det kan jo være en erfaring man kan ta med seg og se på om det kan være positivt, fordi at da får du på en måte en ramme rundt at det er vanlig å spise frokost. Og jeg vet jo veldig mange ungdommer merker jo selv at du på en måte sier at du har tid til å spise frokost. Men hvis du på en måte gjør det til en norm at man måtte spise frokost før man går på skolen, så kan jo det være... Og så bare ha med seg matpakke da. Så kan jo det være... Altså det er mye ting som mange skoler er flinke på å gjøre. Og som mange kan hente inspirasjon også. Og på en måte se på mulighetene for å sørge for at ungdom blir bedre til å spise din frokosten som kommer hjemmefra. Men da har altså den nasjonale debatten vært at hvis lærerne, det er en tidstyv for lærerne å administrere spising. Ikke sant? Og så har man vært veldig opptatt av å fjerne lærernes tidstyvene for lærerne sånn at de får mer tid til å undervise. Det er riktig, Bjørg Tørresdal, ikke sant? Det er veldig rett. Og jeg har faktisk å si det at en felles ordning er så mye enklere å slippe alt papirarbeidet. Vi får stor fordel av drift, så det er effektivt som bare det. Hvis jeg kunne få sånn go, så skulle jeg klart å drive veldig billig. Men jeg har lyst til å si, det er en ting som ikke er nevnt, som jeg har lyst til å ta med. Vi snakker veldig, vi er veldig redd for utenforskap. Altså den dropouten, den begynner tidlig, og det utenforskapet handler mye om sosial arena. Når vi bygde skolen, så bygde vi et felles rom for måltiders klasserom. Der gjør du papirarbeid, og så spiser vi et felles rom. Og jeg tror
Plan- og bygningsloven er i alle fall nasjonal. Og den inneholder så mye rart. Så skal bare lese den loven. Hvorfor kan ikke plan- og bygningsloven si noe om at det skal være et fellesrom til mat i plan- og bygningsloven? For det hadde jo forpliktet kommunene rundt forbi, sånn som regjeringen ville bra det. Så jeg er helt enig med... Og det koster jo ingenting for regjeringen. Nei, det koster ingenting. Gjør de det, så er det et klu, og jeg tror det er en veldig god start. Og så synes jeg det er veldig bra det hun sier om frokost. Jeg ser jo at vi må åpne tidlig, for de er ganske sultne når de kommer. Så finnes det altså forskning som sier at hva tid eleverne lærer mest, og det har kommet i veiledere til sånne nasjonale prøver og elevundersøk, så må ikke ta det i tredje time for da er eleverne sultne. Så man har kunnskapen, men er jo ikke villige til å forstå kunnskapen, at det betyr at de må spise for å kunne ha den nasjonale prøven. Det finnes jo også en undersøkelse av amerikanske dommere, hvordan de dømmer før og etter lunsj, og den er jo også ganske forferdelig. Ja. Halvorsen, ja. Ja, mikrofon. Ja, takk. Jo, altså nå har vi hørt hvor lavterskel dette kan være, og hvor lett det er å på en måte få et tilbud som er bra, og som holder et ernæringsmessig godt nivå. Og da tenker jeg det at har vi det helt tatt som samfunn råd til å la være? Altså, tør vi virkelig å la være å gjøre det? Og så vet vi det at politiske beslutninger og prosesser kan ta noen tid. Og derfor så mener jeg også det er viktig å jobbe på flere arenaer enn bare den politiske diskusjonen om selve skolematen. Jeg tror det er ekstremt viktig å jobbe med kampanjer mot hjemme i forhold til gode spisevaner, frokosten, matpakker. Og som vi hørte også på innleggene i dag, altså den rollen som mor har i hjemme som influenser. Og det har vært, og det skal helsedirektoratet eller helsemyndighetene ha ros for, satt i gang gode kampanjer nå, blant annet dette mer av, som nå har pågått. Spis mer av det, og det tror jeg bare må fortsette med forsterket styrke, faktisk. Sånn at vi hele tiden også bygger det mot hjemmet. Og så, som det tredje elementet, så tror jeg det er viktig at vi skaper oss en etterspørsel hos ungdommen selv. Og vi vet jo at ungdom nå er ekstremt opptatt av miljø, altså den oppvoksende slekten. Og den er økende, og vi ser bare hvilke fokus plast og matsvinn har fått nå i samfunnet. Og vi vet jo at korn og brødvarer, altså, eller det å produsere korn, er den mest bærekraftige matproduksjonen vi kan ha i verden, og i et litt større perspektiv da. Så handler det jo ikke bare om egen helse, men det handler også om kloden og klodens fremtid og mat til alle, og det tror jeg faktisk er et budskap som ungdom forstår, at det å spise sunne, gode kornprodukter er med å skape en bedre verden, da, hvis det etterspørres. Og det tror jeg er et budskap som vi i sterkere grad også kan spille inn til ungdommen selv. Hadde du en replikk, Våge? Ja. Ja, jeg kan forstå et legge til at i morgen så er det noen som arrangerer en skolestreik for miljø, så ja. Det er helt sant. Og så, du får rette på meg hvis jeg tar feil, men det er vel sikkert fristen for å sende innspill til folkehelsemeldingen, det er 15. september. Så jeg vil jo egentlig anbefale alle som sitter i panel og sender inn innspill om det akkurat der, fordi det er folkehelseminister å ta ansvar og ta dette her på alvor. Det er det, og det tror vi er ganske enige om. Så får vi bare være ekstra flinke til å pushe på hvorfor dette er viktig, for at jo flere av oss som spiller inn om akkurat dette, jo mer sannsynlig er det jo at det vi alle er enige om kommer til å bli hørt. Ja. Og det er fint for deg, jo flere innspill som kommer til den folkehelsemeldingen, jo tøffere kan dere kjøre mot alle de andre i regjeringen, ikke sant? Ja. Veldig, veldig fint med innspill uansett. Ja. Du skal få ord i hvert øyeblikk, men jeg vil bare spørre akkurat Halvorsen om dere aktørene, dere som leverer brødet, og det gjør jo du, det er jo mange, men du er jo tross alt en veldig stor aktør. Kan dere på en måte være litt mer aktive, gi prisavslag, altså gjøre noe som gjør at det blir billigere for skolene. Dere selger jo så mye boller andre steder, og der tar dere jo sikkert masse fortjeneste. Ja, det gjør vi, men jeg kan... Men, altså, det er jo en oppfatning om at grove brød, det er dyrt. Ja. Det er en myte, og den vil jeg gjerne avkrefte. Altså, eksempelvis da, vi leverer blant annet til Kiwi og et brød som heter hverdagsgrovt, 60% grovhet, nøkkelhullsmerker, koster der under 17 kroner.
En bollepose koster 19,90. En formlof koster nesten 30 kroner. Sånn at det å kjøpe grovt og sunt, det ikke dyrere. Ok, nei, men da kom jeg ikke så langt på den, Bjørg Tørresdal, men det var et forsøk. Veldig bare til deg nå, og du siste. Takk for det. Jeg heter Unn Karin Olsen og daglig leder i Skolematens Venner. Vi har jobbet mange år for å få nok eksempler på at det gode skolematordninger i Norge. Anders fra Vinje, han var en av dem som var tidlig ute. Nå har vi utrolig mange, og vi har bidratt til idébanken og det hele. Og vi trenger ikke flere eksempler egentlig. Det finnes masse modeller for anvendelse av NAV-ordninger og arbeidstrening og varig tilrettelagt og hva som helst. Og alle de eksemplene med at elever blir involvert, som gjør at vi kan gjøre jobben med en leder på hver skole som har faglig utdanning. Og veldig mange skoler klarer seg med den ene som arbeidsleder for en gruppe. Vi har masse fine modeller, men vi trenger altså den der nasjonale døtten som gjør at det skjer i mange kommuner samtidig, for det kommer til å ta to generasjoner. Og tenk på den urettferdigheten som ligger her. Når du snakket om fra elevorganisasjonen, den opplevelsen i Bergen, det vi ikke tar inn over oss i Norge til hverdags, det de der elevene som Truls og andre, men også skoler i Bergen, side om side, dem som har mat tilrettelagt gratis eller med en lite abonnement, og ved siden av en skole der du ikke har lov å gå noen sted og ikke får melk engang. At vi i dette landet tillater oss å ikke ha mat tilgjengelig til barn, det voldelig, det brutalt, og det har vi gjort i flere ti år, og det må vi slutte med snart. Og vi har eksemplene, vi har dokumentasjon god nok. Nå må vi begynne. Nei, fordi det var jo en så sterk appell at jeg synes det får holde egentlig både fra salen og med panelet. Altså, nå vi ferdige med møtet, rett og slett. Og jeg har, Tore, du skal få takke dem, men jeg har ikke avslutningsinnlegg til dere heller, for da går vi for langt utover tidsfristen. Men skal ikke du si tusen takk, eller skal jeg si takk på vegne av deg? Jeg skal si tusen takk. Ja, ok. Ja, bruk mikrofon. Ja. Og så må du passe på at de får klappet på et eller annet tidspunkt. Ja. Nei, men jeg synes dette har vært en veldig bra debatt, og det håper jeg dere som har vært i salen også synes. Det helt klart slått fast at skolemåltid må vi ha, og vi må ha et pålegg fra oven på det. Og så må vi sørge for at skoleledelsen får eierskap, og at, at alle de som aktører, er med og lager en dugnad på at vi skal få god mat som gir god læring og som gir god helse for elevene. Og jeg har da samlet til disse som har holdt presentasjoner og paneldeltagerne, de skal få en matboks. De skal få et godt matpakkebrød. Det burde vært i papir, men det er i plast. Men dere får en brødpose, og så får dere opplysningskontorets bakebok om hvordan bake grovt brød. Så tusen takk både til dere som har vært i panelet, og dere som har vært her, og dere som har sett på livestream.